fortsatt heimearrangøren på sitt gull. Vetle Sjåstad Kristian skal ut og gå siste etappe. Der møter han Tarjei Bø. Hvem tar gullet? Dette her kan bli tidenes NM-stafett. Øverst oppe i Hallingdalen på Geilås har saft 4 årstid i dag, og nå skiner solen fantastisk over Geilå. Det er klart for NM på skiskytings siste distanse. Stafett for herrer, og for en kamp de har lagt opp til her, Synnøve. Ja, absolutt. Nå på det herrerennet så får vi vente en skikkelig siste etappe, triell. Såpass? Ja, absolutt. For nå har vi Johannes Dale Skjevdal som går for Oslo Akershus. Han kan gå siste etappe der. Vi har Tarjei Bø, som har gjort sin beste sesong på mange, mange år for Sogn og Fjordane. Og så ikke minst så har vi hjemmefavoritten Vetle Sjåstad og Kristiansen. Han er jo vant til å gå ankeretappe, men nå det her rennet så tror jeg faktisk han møter den verste motstanden han har gjort på den ankeretappe i hele år, når han skal møte Dale Skjevdal og Tarjei Bø. Ja, og Sogn og Fjordane kunne kanskje være de største favorittene, men Johannes Tingnes Bø, han er ikke med her i dag, men de har Tarjei Bø på siste etappe. Ola Lunde, hva tenker du om denne triellen som det kanskje er lagt opp der? Ja, den blir i hvert fall veldig spennende, for det er ganske kraftig vind her og krevende skytteforhold, og vi har prøvd du følger meg litt på disse her innskjøtingene her etter her da, og du ser jo vimpelen at det er ganske mye vind, litt roligere, og Dale Skjevdal har vært i gang, og her har vi han fra stående som helt sikkert blir en Achilles her for Dale Skjevdal i dag. Har skutt mange serier, liggende så bra ut, stående så ikke så bra ut, men det samme gjelder jo for de fleste andre, og det samme her ved Tarjei Bø da, som vanlig i dag hadde en virkelig gode samlinger på liggende, men stående det blir også en utfordring for Tarjei i disse vindforholdene, og jeg har aldri sett så mye bom på pappskiver noen gang som er der. Og så er det hjemmehåpet da, Vetle Sjåstad Kristiansen. Bare se på at Børsbypa går en del her, altså, så han er, det er tøffe tak, jobber veldig hardt med å prøve å komme i god stilling, og han skjøter i hvert fall en god stående serie. Ja, han trenger kanskje en opptur her nå. Vetle Sjåstad Kristiansen har ikke prestert fantastisk på heimebane. Jeg har fått med meg en kreativ gjeng fra arrangøren på Geilo. De har lyst til at Buskerud skal prestere i denne her triellen som oss kanskje feiler, mellom Oslo, Akershus, Sogn og Fjordane og Buskerud. Randi Sjåstad, hva er det du har forberedt nå for å få Buskerud i form? Ja, som kreativ leier så måtte du øppe litt, så jeg har fått med meg da de eminente gruppelederne her til et sted for å heise opp Buskerud nå. Ja, du er jo mor til Vetlau da, så legg ekstra press på han. Ja, men litt småskuffa, så dette er for å pirre han litt opp nå. Vær så god, folkens! Klar, ferdig, gå! Buskerud stiller lag til stafett. Det er jo fett, det er jo lett. Knuse deg andre, leikan det lett. Det er jo fett og lett. Vest på deg stille, kraftfulle lag. Det er jo bra når alle er på lag. Men skal du se at Oslo slår til? Det kan deg hvis deg vil. Vetle og Philip stoler med på, får deg det til, er det det deg vil? Flyge langs løypa slik som deg glans, furt foten først i mål, Sam! Ja, dette her er helt enormt. Dette har prestert siden i går kveld. Ja, det var vel i tid til jeg har begynt å versere noen ideer, så hvis ikke dette når pallen, så vet jeg ikke, altså, da har vi gjort alt! Ja, nå har jeg sett press på Vetle Sjåstad Kristiansen, altså.
Vetle Sjåstad Kristiansen, din siste dag for å lykkes på hjemmebane. Nå har du masse press på deg. Det var ikke de ordene jeg ønsket å høre den siste dagen her, men dessverre sant. Tanken har vært litt tom her på de individuelle distansene, men det er jo stafetten vi mest motivert for. Da omtrent alle elitegutta på hvert sitt lag, og det blir en heidundrandes duell, tror jeg, med blant annet verstingene fra Sogn og Fjordane på siste etappe. Ja, for der har han plassert den mest rutinerte løperen av dem alle på det NM her, Tarjei Bø. Kjenner du noe press når du får det stempelet der? Så du beste eller mest rutinerte? Mest rutinerte. Okay. Og beste kanskje også? Ja, det er jo kult. Når Johannes ikke er på start, så er det typisk han som hadde fått den da. Da er det min tur. Så det var kanskje greit da jeg fikk tatt en sølvmedalje i går, så jeg uttaket i alle fall ser logisk ut. Så får vi se da. Det er sterke vind, det var masse bombing på damene, så det blir spennende. Ja, hvordan påvirker det dere? Er dere litt ekstra nervøse for den vind som kommer inn? Du vet jo hvor den kommer fra, Vetle. Du, jeg kjenner jo den her som min egen bukserumme, så jeg har ikke tenkt å si noe om hvordan man skal løse det. Hvordan styrka har du kontra de to andre, Vetle og Tarjei? Vetle har sett litt smådag for sliten ut på hjemmebane, synes jeg. Men jeg vet at hvis han gidder, så tror jeg han kan også. Tarjei har jo levert jevnt bra han her også, så det er et vinn i kasta. Så jeg tror formen din er brukbar, selv om jeg begynner å bli sliten. Og så skal jeg klare å treffe noen blinker også. Så det var gøy om vi fikk en duell, det er jo litt artig det. Så ja, jeg håper egentlig jeg leder med masse, så jeg slipper å gå helt til kjelleren, fordi jeg er sliten nå. Sendingen sponses av Fiken, regnskap og faktura for små bedrifter, Risbilglass, skifte og reparasjon av bilglass, Lån til bedrifter fra Aprila Bank, og Hus- og hytteleverandøren Blinkhus. Spenningen stiger på start. Endre Strøm, sen du rister litt løs med fingrene. Hvordan er stået når du skal ut med masse lag bak der? Det her blir ekstremt spennende, så det er veldig åpent i dag med veldig tøffe forhold på standplass, så det her blir gøy altså. Det er noen kanonsterke løpere bak her. Aspenes tenker jeg kommer til å krangle seg opp i feltet og sette en voldsom fart etter hvert. Det var Endre Strømsheim, og vi tar turen litt lengre bak til Harald Øygard. Han vant i går på fellestarten. Du står på rekke nummer 3. Nå er det kun ett minutt igjen til start. Hvordan er nerven? Nei, det er akkurat der jeg skal være. Oppland har et bra lag. Jeg tror det blir vanskelig å gjøre noe med de tre fremste der, men vi er klare. Skal gjøre så godt vi kan. Jagge meg, da skal vi trekke unna, så løper han for å gjøre sitt. Det blir spennende. Oslo Akershus, Buskerud, Oppland og Sogn og Fjordanes første lag, det er de aller, aller største favorittene her. Men vi så på kvinnestafetten tidligere i dag at alt kan skje, så vi får bare følge med også på denne stafetten. 4x7,5 kilometer for menn. Det skal skytes liggende med ekstra skudd og stående med ekstra skudd, og vinden er fortsatt en del av jokeren her i denne konkurransen. 10 sekunder til stafetten begynner. Dette er noe av det jevneste for Norges eliten i skiskyting. Oslo og Akershus har vunnet de to siste stafettene. Kan ta gull nummer 10 her i dag, men de får altså tett motstand fra både Buskerud, Oppland og Sogn og Fjordane. Hvordan ser du for deg denne første runden, Synnøve, i 2,5 kilometer sløypa? Det er fin 2,5 kilometer sløype. De har jo gått i løypene her i de tre siste dagene nå, så de begynner vel å bli godt kjent. Og det er som du sier, vinden tar litt, og ut i løypa, så første delen av løypa så får de vind i ryggen og medvind, mens på vei tilbake så er det litt mer motvind, så jeg tipper det er litt kamp om å få andre, tredje, fjerde posisjon på vei tilbake. Og det er mye heder og ære som står på spill. Ja, absolutt. Det er viktig å kunne hevde seg i NM-stafetten, og det er mange gode lag her. Ja, det er det så absolutt. Det er 4 vi har trekt frem, og her gås det ganske bra på fra start. Og det er lag nummer 2, det er Buskerud med Vetle Dype Paulsen som ligger i front der. Ja, sammen med Magnus Skreide Bakke, er det ikke det da? Ja, nå rykkes det her allerede. Ja, her er det rett og slett full gass fra start, og det er harde, faste, fine løyper. Ja, det var det tidligere i dag. Nå har det vært ganske varmt i løpet av dagen, så det blir jo mye mer oppgått.
og litt sånne ustøe forhold kan være. Endre Strømsheim nå oppe for Oslo og Akershus og drar her. Har følge av Vetle Ripe Paulsen. Så kommer lagene etter hvert her, og han var inne på lag nummer 11, Nord-Trøndelag, med Sverre Dalen Aspenes. Han har jo vist veldig god form og kan vise seg fram her på første runden. Ja, vi gikk jo rapporter før NM om at Sverre Dalen Aspenes var i veldig god form, og det viser han jo på sprinten med en tredjeplass der, og han kan absolutt gjøre en god etappe for Nord-Trøndelag. Når kvinnene startet i dag, Ola, da stod du ute i sideveis regn og vind. Sola er her. Hvordan er det med vinden? Ja, vinden er i hvert fall fortsatt her, og nå er den omtrent på den nivå som var på første etappe på da de skjøt her. Det er kraftig vind. Det varierer mellom 6-10, ja, nå vil jeg si faktisk 10-12 kneps vind fra høyre akkurat nå, så det er meget vanskelig for høyre. Ja, da er spørsmålet hvem som takler det best på tampen av en veldig, veldig lang sesong. Hvor skjerpa må man være når det blåser? Nei, da er det ekstra viktig å ha høyt trykk på avtrekket, for da må du være klar når du får blinken i sikte. Og nøler du litt for lenge, så er du ute av blinken igjen, så det er virkelig krevende for oss. Gå inn på NRK.no og les om hvordan det var da Femsteinevik tok inn 3,5 minutt på en etappe mot en litt stillestående Juni Arneklei og sikret gullet for Hordaland. Her er vi ute på første runden på herrestafetten. Ser vi at det spruter opp fra skia når de setter skia i, og det har rett og slett varmen som har tatt litt tak og gjør at det blir litt løsere forhold enn det som var på jentrennene tidligere i dag. Ja, så er det jo også det med store skiforskjeller, det så vi jo tidligere i dag, og det vil vi antageligvis på sjø her i dag utover i disse etappene etter hvert. Vi så at lag nummer 111 med Nord-Trøndelag og Sverre Dalen Aspenes var langt fremme i feltet. Er det blitt et lite rykk her faktisk? Det var 110 det her. Martin Femsteinevik, vet du det? Jo, dette er 110, ikke 111. Rett bak har vi start nummer 111, Aspenes. Han går jo fra her, Femsteinevik. Ja, han kjører veldig offensivt her da. Det er litt artig å se. Han har ikke hatt noen sånn supersesong i år, Martin Femsteinevik. Han har vært og gått med i bukøp i sin karriere og vært liksom den til nest beste. Men er offensiv her nå. Han går for Hordaland, som hadde sin storhetstid på slutten av 80-tallet og 90-tallet da, med masse seire, 7 stykker. Sist medalje var bronsen i 2018, og da var Martin Femsteinevik med på laget. Jeg så på jenterennet at det var mange som gikk fort første halvdel av løpet, men fikk det veldig, veldig tungt utover i rennet, og mye kan skje, og med tanke på ski, at det er litt skiforskjeller som blir større utover i rennet. De har denne ganske lange bratte bakken som de nå er ferdig med. Så skal de runde og komme seg ned over fjorden igjen og inn mot standplass for første liggende skyting. Og publikum er klare. Det er deilig å være både skiskytter og publikum i dag. Tror publikum synes vinden er greier enn skiskytterne kanskje, Ola? Ja, jeg er helt enig. De har det veldig fint. Det er jo ikke strålende sol og fint vær her, men det ble ganske kraftig her. Og det kommer skikkelig vindkul i stad. Så nesten kikkerten blåste ned. Ja, Vetle Ripe Paulsen igjen oppe på andre plass. Så har vi lag nummer 6 der oppe også i Nord-Østerdal. Og Jørgen Solhaug Sæter som har 2 fjerdeplasser på rad fra sprint og fellestart. Overraskende om han vinner denne første etappen, altså, for han er meget sterk på standplass. Og hadde i hvert fall en god innskyting i dag, så jeg. Ja, Nord-Østerdalen ikke er blant lagene vi har pekt oss ut, men de starter jo med en veldig sterk løper. Og fortsetter da med Petter Østeng Bjørn, som også er en meget solid løper. Dessverre koronasjukt akkurat i sesongstarten var jo rapportert å være kanonform fram dit. Ser vi at løperne som kommer litt bakfra i utbekjøringen kjører opp på siden. Har litt fordel av at de slipper vinden. Ja, her står vinden midt imot, og egentlig ikke en veldig gunstig plassering å være der Jørgen Solhaug Sæter er nå. Han tar jobben her, har med seg Vetle Ripe Paulsen, Endre Strømsheim, Martin Femsteinevik, flere lag der oppe, hvor er Sogn og Fjordane som har sitt svakeste kort på start her, Magnus Scheide Bakke. Men Sogne Forana har jo da etter hvert Johan Olav Smørdal Botten, Simon Kirkeide som vant gull på sprinten, og Tarjei Bø til slutt. Ikke med i den første gruppa her. Nei, sitter den forløpig her. Nei.
kom vel der, gjorde du ikke det da? Jeg var på 13. plass ute på 1,1, ja. Så ligger vel litt bak der, var da 13,7 sekunder bak. Jeg tror det veldig lurt å gå I sitt eget tempo på en første runde, selv om det en kort distanse for dem, så det det nok tid til å gå seg sliten, og nå ser vi jo at feltet samler seg litt opp. Denne lille kneika opp der, svinger ned, og så det en ny liten bakke. Det var jo her vinneren I går, Hallar Øygard, stakk ifra Tarjei Bø og hysja til publikum og tok seieren. Fremdeles Jørgen Solhaug Sæther som ligger I front og drar, og virker som det ganske kontrollert part I gruppa. Det går veldig rolig da når første runden har øft gjør på en stafett. Ja, det ble dratt litt opp bakken, og så har det roet seg igjen, og nærmer de seg standplass, Ola. Hvordan det? Nei, det tøffe vindfarer. Vindplass står rett ut her og bare blaffer, så her det 8-10 kneps vind I det de kommer inn her. Men det var jo en tilsvarende de hadde på innskytting, kanskje enda litt mer vind nå. Jentene måtte skyte inn på helt andre forhold enn de faktisk fikk. Det fordel for gutta det her at de har fått testa? Det klart en fordel for dem. De har skutt inn på akkurat denne vinden som de får nå da. Akkurat nå kommer skikkelig kraftig vindkast her. Første skyting liggende. Her skal de skyte fra skivene ifølge startnummerne. Så 101 på skive 1, også 102 på skive 2 og så videre. Så vi har Oslo på skive 1 med Endre Strømsheim. Vette Ryppe Paulsen på skive 2. Magnus Scheie Bakke på skive 3. Strømsheim manøvrerer seg fint opp her da, og kommer inn her, og det samme vind som det var på innskytting. Se om Endre Strømsheim takler dette her da. Var det enda litt tøffere. Nå kommer noen skikkelig tøffe vindkast her. Endre Strømsheim kommer også I kviten til venstre. Kjempebom venstre på Strømsheim. Treffer der. Strømsheim, altså på en bom langt opp høyre. Det et dårlig skjøtting på Endre Strømsheim her, og det Solhaug Sæther mangler har 4 treff da. Det bommes over hele fjøla. Ja, det gjør det. Det såpass tøffe forhold her. Og så Nordøstrøren Jørgen Solhaug Sæther ferdig med en flott serie. Ja, du spådde rett der, Ola. Veldig, veldig sterk skytter. Tromsø 2 også ferdig her, kan gå rett ut. Og så også Buskerud, Vetle Ryppe Paulsen ferdig. Hordaland også ferdig. Oslo Akershus sine tredje lag ferdig også. Ja, 3 runder på favorittlag Oslo Akershus, Endre Strømsheim. Ja, det ganske kritisk her I starten. De jakter jo en hat-trick. Ja, det tror jeg blir veldig vanskelig. Ja. Fikk faktisk også Harald Øygard en runde her for Oppland. Ja, dette var overraskende, men det Nord-Østerdal som går først ut av 5 sekunder foran Buskerud 1, Troms 2, Troms 1, de 5,5 og 7,2 bak, Hordaland 10,8 bak, og så det lag nummer 125 som Oslo og Akershus nummer 4 som går ut på 6. plass, Buskerud 4 nummer 7. Ja, så klarte Magnus Scheide Bakke å skyte fullt hus på sin serie, på tur ut nå. Ja, det bra for Sogn og Fjordane. Ja da. Og Emil Kjellberg da, som gikk ut på en 3. plass, jo yngre junior fra Tromsø, så det imponerende å vise opp det her I det feltet. Ja, det ble en del av de store her som sliter litt, da, særlig Oslo og Akershus med Endre Strømsheim, som ikke har hatt noe godt NM. 52. plass på sprinten og 23. plass på fellestarten. Ja, og den liggskyttingen han presterte I dag, det tror jeg nesten har ikke sett Endre gjort noen gang. Det var altså så grove bom, men det var helt elendig, rett og slett. Vi så på jenterennet at det var store avstander fra start, og så ble det jo halomvending inn mot slutten, så mye kan skje utover I løpet her, altså. Ja, blant de favorittene vi snakket om, så det Buskerud som ligger best an. 5 sekunder bak Nord-Østerdal. Vi har Sogn og Fjordane på 9. plass, 46 sekunder bak. Oppland 1 på 10. plass, 55,3 sekunder bak. Og så venter vi på at, jeg tror kanskje han har gått ut nå, Endre Strømsheim. Nei, 3x3, han fortsatt I runden han, og det har gått mange sekunder. Ser jo at det blir veldig, veldig oppgått I løypene her. Det kommer til å bli tyngre og tyngre forhold utover I rennet. Ja, på damesiden brukte de over 30 sekunder på straffrunden her. Ja,
Det sier mye. Det helt unormalt. Det tilbake I gammel, gammel klassisk tid. Da gjorde du det. Oslo Akershus, 1.47,4 bak. Her etter første skyting, Ola. Ja, det blir krevende, men det jo litt av et lag videre da med Isak Leknes Frey, Trond Legereid og Johannes Dale Skjevdal, så det slett ikke avgjort, og det skal bli stående, jeg tror det blir mye tøffere enn liggeskytinga for de andre også. Og vi skal ikke avskrive noen før langt ute I siste runden I dag, eller? Nei, jeg helt klar på, nå skal jeg ikke begynne å si at det garantert seier, nå skal jeg vente til jeg står til at det I mål. Vi står her med Anders Øverby, du rekruttlandslagets trener. Du, det var masse røde blinker vi så her på storskjermen. Ja, altså jeg tror jo folk begynner å lengte litt etter ferie, så det en brutal avslutning man får I dag da, med 60-12 knepp. Jeg får høre med Ola hva han vurderer det til, men brutal vind, så liggende en ting, men stå med det tror jeg man kan få mye, mye rart her I dag. Du følte Vetle Rype Paulsen som går for Buskerud. Der var det tre ekstra skudd. Hvor utfordrende det å bedømme vind? Liggende egentlig relativt greit. Det de kasta som blir litt vanskelig. Men sånn, ellers så vet du sånn, i cirka hvor mye du skal holde ut eller hvor mye du skrur. Stående, det blir bias. Det litt som en lørdagskveld når det begynner å nærme seg søndag. Så shaky kan det bli der. Cowboyskyting ut på stående der, altså. Ja, hva tenker du om det, Synøve? Nei, det som han sier, det veldig, veldig tøft, altså. Sæter leder foran Paulsen og Femsteinevik. Det Nord-Østerdal foran Buskerud og Hordaland. Og Femsteinevik-familien, de gjør det jo sterkt så langt med to gul til søstrene, og nå Martin høyt oppe. Ja, det imponerende. Denne Femsteinevik-familien har vært kjempegod hele veien. Kommer til å vekke opp nye. Silsan Gerhardsen her, som ligger på femteplass. Han har vel vært frem til nå feilfri I årets NM på standplass? Ja, det har han absolutt, og utrolig imponerende. Jeg har ikke gått så mange renn I år, Silsan Gerhardsen, men her I NM så har han virkelig skutt veldig bra, vært litt ute av fysisk langrennsform. Og de har jo en superveteran på laget sitt, da, Troms, med Alexander Os. Så vi også Harald Øygard passerte da. For Oppland 1. Ja, de var Oppland 1 55 sekunder bak. Nå de 49. Sogn og Fjordane taper litt, men det bare et par sekunder. Oslo Akershus var 1.47, nå 1.42 bak. Så Endre Strømsheim prøver å ta igjen litt for det tapt ut I løypa. Så ser vi at Jørgen Solhaug Sæter veldig dravillig. Har jo vært det på fellestarten I går også. Fått det litt tungt på den siste runden begge renna her I NM, men han satser på igjen. Ja, men det har hatt en glimrende avslutning på sesongen, Jørgen Solhaug Sæter. Det å se, det ta to fjerdeplasser, komme fra et privatlag, det jo imponerende. Ja, veldig bra. Så ser vi Endre Strømsheim da, ikke helt I den formen vi så han I Oberhof tidligere I år, da han tok sin første verdenscupseier. Han har vel så seg nesten ikke trent siden han var I Oberhof da. Han var litt småsjuk I ruppholdning der, og siden da har han jo ikke fått trent I hele tatt, og det klart det går ikke an. Du skal prestere på toppnivå. Men har fått med seg en verdenscupseier og virkelig fått gjennombruddet sitt. Martin Femsteinevik da, som oppe og drar. I motvinden. Ja, det viktig at de bytter litt på, tror jeg. Det gjelder å holde tempo oppe I front og ikke slippe dem bak for lett innpå. Buskerud her har jo 8 gull I lomma fra før. Vetle Rype Paulsen, det jo et kjempestert lag med han, Filip Fjell Andersen, Herman Dramdal Borge og så Vetle Sjåstad Kristiansen da, her på hjemmebane. Ja, det vel egentlig favoritter akkurat nå, da, vil jeg si. Men det skal skjøtes mye her. Ikke minst også gå en god del. Ja, og Vetle en meget rutinert ankemann, men han har jo ikke imponert her, og det gikk jo ikke helt sånn knallbra I VM heller. Nei, den VM-sprekken altså der, den var jo helt katastrofal. Og at, ja, det viser jo det da. Det er fascinerende med skyting. Du har ikke vunnet gull før du I mål, altså. Troms, som har både fjerde og femteplassen her da, med første og andre lag, så det imponerende at Nord-Norge har fått opp det. Ja, Troms driver veldig bra da, yngre. Har jo dominert I den der yngste gutteklassen og har mange, mange solide løpere. Jeg pratet litt med Alexander Ros, som hadde vel 50-60 yngre utøvere på trening I Tromsø. Så det klart, det jo veldig bra for skiløping. Ja,
Ja, flott at det jobbes over hele det langstrakte landet vårt. Inn til stående nå etter hvert, Ola, de kommer snart opp den siste lille kneika. Vi ser dem ut fra vinduet. Hvordan er det? Ja, det er mye vind. Nå vil jeg altså valgt en teknikk hvor jeg starter på den blinken lengst til høyre, dra børsa hardt inn i skuldra, høyt trykk på avtrekkeren, og så vil jeg bare slippe børsa forbi, og kanskje at du treffer en annen blink. Det har skjedd tidligere faktisk. Du sikter på en og treffer på en annen. Da får sjansen litt større. Så på tøft er det her nå. Ja, det høres ut som god vær, og det går da. Ja, jeg er ikke sikker vi ser det, men akkurat, ja, akkurat nå roler det seg litt rann, faktisk. De danser i hvert fall heftig, disse røde vimplene. Ja, da, det mye jo det, altså, men det har vært tøffere vind for, og tøffere vind på liggende her enn det nå, altså. En trivo som kommer inn her, Hordaland, Nord-Østerdal og Buskerud. Skal det skyttes, står det. Nei, så kommer det skikkelig vindkul her, at det tøffe farelåt nå. Det kommer tre nye lag, Troms 1, Troms 2 og Oslo Akershus 4. Det står ganske lenge her. Det er noe, det er viktig for å vente litt på disse varste vindkulen da. Ja, treffer bra. Rimelig greit her. Ja, der blir det en liten bom. Setter da. Har en bom venstre. Og en ny bom venstre. Ikke noe grov bom her på han. Men Buskerud havner i runden minst to ganger. Ja, Jørgen Solesete treffer der da. Nord-Østerdalen har føringen nå. Litt grann og ruller og treffer. Glimrunde. Herlig, da går de ut med en ganske klar ledelse. Og Troms 1 skyter godt her også. Oi, så får vi nesten falle ut fra matta. Ja, tre runder da ble det da. Og så er det fullt hus på Hordaland. Sterkt gjort, Martin Femsteinvik unngår runden. Da kan han slenge seg på her. Hva med Troms 1 og Troms 2? Ja, Troms 1 er ferdig. Erik Gerhardsen skytter fullt her nå da. Sterkt. Og så er det fullt hus på lag 15 her også da, som er Troms 2. Ja, de er med der, men Sæter leder med 10 sekunder på Femsteinvik. Oslo Akershus 4 fyller også, Ola. Ja, imponerende. Ja, så må vi se. Sånn og Furane får vi følge litt med på. Det er en runde da på Oppland. Ja, det stemmer. Harald Øygaard får en runde. Sånn og Furane er i trøbbel også. Tre blinker og tre skudd igjen. Ja, sliter jo her da. Strømsheim inn også. Gir jo bom så langt, Strømsheim. Aspenes, vel, en runde gjør han ikke det. Sogn og Furane havner i runden. Ja, står lenge her, og det er tøffe, tøffe vindfarer nå. Så jeg mener det er en ny vindkul her da. Ja, to runder ble på Sogn og Furane da. Ja, vi skal ta en liten oppsummering her når vi ferdig med Strømsheim. Ja, det er sånn der da. Veldig grov bom på den her nå, og ender altså med tre strafferunder på stående. Og tre på liggende. Ja. Dette var Marit start for de regjerende mesterne fra Oslo og Akershus. Det er Nord-Østerdal som leder med Jørgen Solhaug Sæter. Han har to fjerdeplasser her i NM. Hordaland med Martin Femsteinvik er nummer to, 10 sekunder bak. Så følger Troms 1, 22 sekunder bak. Troms 2, 30,4 sekunder bak. Her ser dere Oslo og Akershus 4, 33 sekunder bak. Oslo Akershus 2, 109 bak. Og Oslo og Akershus 3, 110 bak. Så tre Oslo Akershus-lag foran storfavorittene. Ja, det er 5, 6 og 7. Det er imponerende av Oslo Akershus. Altså. Men favorittene, som sagt, det er veldig tungt. Ja, og jeg har notert meg Oslo Akershus 2 som en liten joker her med Villassen, Vang, Vold og Jore. Ja, da, det er et meget sterkt lag, det er absolutt. Det virker som å være litt storskytterens sin dag. Er du god nok til å få ned blinkene i den vinden her, så har du et utrolig stort fortrinn, altså. Ja, så Jørgen Solhaug Sæter da, 3%, 90, 93, 91 på det han har gått nasjonalt i år. Og klart, da, det er han som da klarer å takle at det her er aller best, og Femsteinvik også leverer jo bra. Ja, de to i tet her, det var 10 sekunder som skilte. Nå er det 9. Heller greit ennå, Jørgen Solhaug Sæter, men kikket seg litt tilbake mot Martin Femsteinvik nede i bakken her, og er nok litt på vei ned i kjelleren og kjempe.
Sogn og Fjordane passerer ut der etter andre skyting 2.32 bak. Oppland 1 på 9. Buskerud 1 på 10. Og Sogn og Fjordane 12. Det da tre av lagene. Det fjerde laget vi hadde sett på, de fortsatt i strafferunden. Så vi Eirik Silsen Gerhardsen da, litt lenger ned i bakken. Skyter jo fantastisk, men ikke helt i langrennsform, og så ut som han hadde litt tungt opp bakken der. Og Oslo Akershus sitt første lag går ut der på 14. plass. 3.08,7 bak. Det mye å hente inn, men de har altså Isak Leknes Frei, Sturla Holm Lægreid og Johannes Dale Skjevdal. Nå blir litt stiv her, Jørgen Solhaug Sæther, og ikke helt den samme rappe takta som det Martin Femsteinervik har her. Over 3 minutter, Isak Leknes Frei, du skal veksle med Endre Strømsheim her, som har vært ute i 6 strafferunder. Hva sier du med dette? Nei, det var en fryktelig start, så vi må gjøre jobben nå herfra hvis vi skal være i nærheten og kunne hente noe. Jeg så jo at alt kan skje da på kvinnestafetten her. Du kan jo nevne som de store, store favoritene på forhånd her da. Hva tenker du om det da? Jo, det selvfølgelig mulig å hente inn, men vi skal gjøre jobben nå, så se hva det blir til. Hva taktikken i vind? Jeg må prøve å jobbe litt mer enn Endre kanskje, få ned litt mer enn det han klarte. Så. Du får kose deg. Takk. De første 5 lagene her har unngått strafferunden. Det Nord-Østerdal som leder nå med 6,6 sekunder, så Femsteinevik gått inn ytterligere 2,5 sekunder. Troms 1 37,5 bak. De var 29,5. Troms 2 nå nede på 5. plass. De var 41 bak, nå 50 bak, mens Oslo og Akershus 4 42,5 bak og holder omtrent samme fart som mannen i tett. Jørgen Solhaug Sæther går ganske fort her i tett, synes jeg, og klarer å holde igjen unna for Martin enda. Ja, Petter Asperg Bjørn, du skal ut og gå ut i ledelsen her. Hva tenker du om det? Nei, det blir fint, det. Litt utfordrende forhold, så det kan bli hva som helst, men vi skal prøve vårt beste. Blæste mye i Nord-Østerdalen. Ja, det stadig litt sur trekk derifra, men det ikke så kastet her hele tiden, nei. Så vi ikke veldig dreven på det. Så vi får se. Skal altså inn til veksling. Han klarer ikke å hente han helt inn. Martin Femsteinvik har fortsatt noen sekunder opp til Jørgen Solhaug Sæther. Jeg synes han heller overraskende godt unna Jørgen Solhaug Sæther. Det tøft å stå i den motvinden her nå, men han går bra teknisk. Men han har fått det på alle siste rundene sine, lugget an til en kjempeplassering, og så har det blitt den sure fjerdeplassen. Han blitt slått på disse siste rundene, og nå kommer jo Martin Femsteinevik i et ganske bra tempo. Ja, han gjør det, men han går bra, så han går en veldig god etappe, og han gir laget sitt en utrolig bra utgangspunkt. Så jeg vil si det er den beste siste runden jeg har sett av Jørgen Solhaug Sæther den helgen her. Har vi en bra andre mann da med Petter Øseng Bjørn som sagt da som absolutt bør være kapabel til å ta godt vare på den ledelsen. Andreas Øyen Tøråsen og Emil Hage Streitlien er de neste på Nord-Østerdals lag. Mens for Hordaland så skal Martin Femsteinvik inn og veksle etter hvert med Jens Henrik Hegg, så er det Aslak Årvold Undheim og Thomas Årseth på det laget. Erik Sinsson Gerhardsen da, som klarer å mobilisere litt til på slutten, og så bedre ut teknisk på det flatte partiet enn han gjorde i bakken. Hvordan er det å stå og vente på veksling sånn, Synnøve? Nei, det er som alltid på start. Du ønsker bare å komme i gang og få gjort arbeidsoppgavene dine. Men nå er de to i tet, og nå kommer Martin Femsteinvik, setter inn et bitte lite rykk her, og igjen så blir han slått på siste runden. Ja, det kan man. Han klarer å få et par sekunder Martin Femsteinevik inn mot veksling. Og det kan han komme godt med å gi Hordaland sin første etappe en litt roligere start på rennet. Ja, de var oppe på bronseplass tilbake i 2018 og har altså 7 seire på sikkert en æra du kjenner godt, Ola. Slutten av 80-tallet og 90-tallet. Ja, da var de jo helt enorme da. Slutten av 80-tallet, Erik Valfoss, Gisle Fenne blant annet da, så det var et solidt lag. Det blir ganske mange meter her nå. Ja, det blir det. Det blir mange sekunder. Ser det store utslag nå når folk, hvis noen stopper litt opp og er sliten og kanskje det blir litt sånn skiforskjeller etter hvert også. Tøffe forhold. Martin Femsteinevik, inspirert av søstrene som tok gull for Hordaland på kvinnestafetten, var 10 sekunder bak ut fra skyting. Nå skal han veksle her, han veksler foran, og der begynner klokka å gå. Hvor mange sekunder får han på Nord-Østerdal?
Det blir 4,8 sekunder, og nå skal Jens Henrik Hegg ut og gå for Hordaland, og for Nord-Østerdal Petter Austberg Bjørn. Jens Henrik Hegg da jo fremdeles juniorløper, og det nok den største oppgaven han har hatt så langt som skiskytter i den etappen her. Det jo lillebror til Jon Herman Hegg da, som fra den Hegg-familien. Jon Herman som da skal til Brasil og skyte verdenscup-skyting her nå, jo den som tatt kvoteplass for Norge til OL i Paris. Litt å leve opp til i dag. Ja, virkelig det i dag også. Det blåser vel ikke så mye sånn vanlig skyting, Ola? Nei, det i hvert fall veldig sjelden. Det er veldig, veldig sjelden. Også har du jo innebygd standplass, så det blir helt noe annet det enn at det her. Ikke sant. Oslo Akershus 4 går og passerer her foran bak Troms 1, som ligger på tredjeplass. Troms 2 er på femte. Nord-Trøndelag er på sjetteplass. Første laget der, Oppland 1, nummer 7, sammen med Oslo Akershus 3. Så er Sogn og Fjordane litt baki her. Endre Strømsheim er like bak dem igjen. Da ligger på 12.-13. plass. Buskerud har passert der på 10. Buskerud med Vetle Rippe-Paulsen. Nå er det Philip Fjell Andersen som er ute og går på hjemmebane. Bronsevinneren fra fellesstarten i går. Og de fikk vel kanskje med seg det stevet som mor Sjåstad hadde satt i gang i går kveld også? Ja, det er vanskelig å se. Kan hende de så på NRK dem også? I hvert fall ganske tett her rundt 6.-11. plass. Her er ingenting avgjort. Nei, og vindmessig så er det i hvert fall ikke noe mindre vind her enn det var da første etappen var inne her, så det er 8-10 talknepps vind akkurat nå. Jeg tror det roer seg litt etter hardt her. Oppland 1 tok innpå litt ute på den siste runden, veksla 1-0-8 bak på 7. Ser vi jo at de har brukt 25 minutter på første etappe, og det er noe jeg aldri har sett før, at herrene har brukt så lang tid på en 7,5 kilometer. Det er det de pleier å bruke på 10, Martin, er det ikke det? Martin Femsteinevik, ledelse til første etappe. Ja, jeg må jo sørge for at den, jeg i hvert fall får være på TV litt, jeg og så søstrene tidligere i dag, så gjorde det veldig bra, så dette var min mulighet til å få vise meg frem litt, jeg også. Enorm siste runde. Ja, det vet jeg ikke. Det er det verste jeg har vært med på noen gang, altså. Det er så... Det er sånn at du går med klister under skiene stort sett hele veien, så det lugger overalt, og en må liksom bare prøve å stå i det. Så jeg Jørgen, og gikk veldig jamt med meg i starten, og så begynte jeg å hente litt uti der, og da tenkte jeg at jeg må jo bare prøve. Og det holdt inn for meg, og heldigvis var han litt mer sliten enn meg også helt på slutten, så da viste det seg at det ble noen få sekunder også. Kjemme godt med utover i stafetten. Ja, lykke til vi gjør. Jo, takk for det. Vi har sett Sogn og Fjordane veksle 2.55 bak. Nå er Johan Olav Smørdal Botten i gang for Sogn og Fjordane. Og for Oslo Akershus første lag så kom også Endre Strømsheim inn her etter 6 strafferunder og har vekslet med Isak Leknes Frey som er i gang. De er 3.05,3 bak. Det betyr jo at Endre brukte 28 minutter på denne etappen, og det må være det. Ja, det må være helt... Altså, det er tilbake til den gamle treskitida, det er på en sånn... På en etappe, så klart, det sier jo veldig mye om de tunge forholdene her. Siste skyting. Vetle Rype-Pausen, altså, hva sier du om løpet ditt? Nei, det var bra til stå, da. Så det er klart at med dårlig stående prosent fra før, og i det vindværet her, så... Da ble det tøft, ja. Tenk om det du har sendt Philip Fjell Andersen for Buskerud en ut på. Jeg er klart, jeg kunne gjort det mye bedre, men så på dameløpet i sted, og det med vinden her, så er det total bingo. Så det er, plutselig så er vi i front, og plutselig kan vi ligge 10 minutter bak, så det er umulig å si. Nord-Østerdalen har overtatt ledelsen i stafetten. De var 4,8 sekunder bak fra veksling, men nå er de oppe i tet. Leder med 7,4 sekunder på Hordaland, så følger Troms 1 og Troms 2. 54,58 sekunder bak. Det er tett her nå. Telemark og Vestfold. Tre Oslo Akershus-lag på rappen der. 6, 7 og 8. Oppland 1, 9. Buskerud 1, 10. Så vi at Philip Jenne Andersen har tatt inn 5 sekunder på teta, og de er jo fremdeles en liten favoritt i det løpet her.
Ja, Oppland 1 og Buskerud 1 ligger likt ute i løypa. To av de forhåndsfavorittene med Sogn og Fjordane og Oslo Akershus sine første lag. De sliter litt lenger bak, men alt kan skje når det går NM-stafett. Ja, i hvert fall med de vindforhold som nå. Nå har det faktisk smakt enda verre vindforhold, så vi får håpe det kan roe seg litt her da. Ja, det skulle bli verre utover dagen, og i hele denne perioden hvor gutta skulle gå, så var det meldt opp i 20 i kasta. Ja, det jo ikke det enda da, men det er krevende, men det fortsatt mulig i hvert fall å slutte liggende her. Ser jo det at han får vinden rett imot, og ser at Petter prøver å ligge lengst mulig bak de lagene han tar igjen for å beskytte seg litt mot vinden i hvert fall. Bare bommet ett skudd på liggende her under NM. Petter Austberg Bjørn ble 17. mann på sprinten etter feilfri skyting. Det er Nord-Østerdal i tete, og ute på 8,6 kilometer så har vi fortsatt ikke fått Oslo Akershus og Sogn og Fjordane opp til passering. Men vi nærmer oss første skyting på andre etappe av denne NM-stafetten for menn. Og det begynner å bli noen sekunder nå. Ja, det gjør det. Det enormt tungt. Altså, det her handler om å ha kapasitet og ikke minst også ha bra ski, altså. Endre Strømsheim, nå må du fortelle, ja, dette så ikke så gøy ut. Nei, det var skammelig, altså. Det var det er det verste jeg har gjort noensinne, så ja, det er jævlig at det skjer på en stafett. Jeg beklager veldig til gutta, og så er det bare å huske på det her frem til sesongstart, tror jeg. Siden nå skal jeg forbanna og trene bra neste år, så jeg slipper det greiene her en gang til. Hva som skjedde da? Nei, jeg skjønte ikke om jeg var på venstre eller høyre på liggende, og da sånn jeg holdt på vind, og så følte jeg at jeg holdt veldig mye. Men så bomma jeg på det, så da tenkte jeg at ok, kanskje jeg holdt for mye. Og da holdt jeg mindre, men da bomma jeg da også. Så da var det litt vanskelig å finne ut av det, så da var jeg litt lost. Og på stå så klarte jeg ikke å få kontroll på børsa. Og ja, i løypa er det jo parodi på skirem. Så helt, helt grusomt. Nå skal det skytes Ola, og han har gått en god runde, Petter Østberg Bjørn. Det er ikke mange som tar inn på han ute i løypa. Nei, det solid det han har gjort, da. Så det spennende å se hvordan han takler denne disse vindforholdene da. Begynner på bra her, det litt bittende bære forhold nå. Men grobom der, hardt ut høyre, men treffer der, midt i. Vindkul som tar, ja, treffer der også. Det er nesten så du kjenner vind i børsa på liggen her nå, altså. Ja, og kant inn venstre. Bør du lade noe mer nå? Nei, nå tror jeg han lurer. Nå, ja. Nå er han ute og roter her. Ja, ja. Og jeg kjente, nå hopper han, ja, han tar ut patronen. Ja, det var jo litt overraskende at han trodde han ikke traff, men kjente han at det var kant, eller? Nei, den gikk så sakte opp. Det var problemet. Prøver å dra med seg publikum her også på vei ut, men Hordaland leder med Bjørn. Ja, så er det fullt hus da på ja, Nord-Øst var Hordaland nå som fylte. Ja. Nord-Østerdal leder. Ja, det var bra, Hilden. Så er det flere lag inne her da. Fortsatt så er det da Buskerud og Oppland som er de to største favorittene inn og skyter nå, Ola. Ja, Oppland har begynt bra her. Tobias Alm. Ja, fortsetter bra her, 3-3. Alm er midt i på fjerde. Filip Fjell Andersen bommer. Og så får den bom høyre. Da var i ferd med å ta børsa ned og ut, men må da finne en ekstra skatt og lade på nytt. Ja, det nærmer seg flere fulle hus her nå. Ja, Buskerud og Filip Fjell Andersen kan de fylle. Ja, så ble det fullt hus da på Tobias Alm. Og også på Buskerud. Da er de med. Så Sen også ferdig. Akershus og Oslo Akershus 3 ferdig. Ja, det er det som har klart det her. Troms 2, men ut fra tredje skyting så er det Nord-Østerdalen. 18 sekunder foran Hordaland. Oppland 1 følger 1.06 bak. Buskerud 1, 1.12 bak. Så er det et par Oslo Akershus lag. 1.13, 1.15 bak. Troms 2, 1.18 bak. Det samme er Troms 1 og Nord-Trøndelag 9. Det er veldig kamp der om akkurat nå det som ser ut som bronsen.
Så står det at det er Vebjørn Sørum som går andre etappe for Oppland på skjermen her. Det står slik ut, skjønner jeg. Jeg synes det ligner på han. Ja, da har de endret uten at vi har fått beskjed om det. Da er det ikke Tobias Alm som går. Bra sett, Synnøve. Så botten er inne for sånne purene her. Ja, han kan treffe ned høyre på botten. Og kan treffe høyre. Bom, langt ut høyre. Treff opp høyre. Og treff høyre. Lander ekstra skutt, det gjør han jo bra her. Ja, da er Sogn og Fjordane ferdig. Ja. Det begynner jo å bli en del sekunder. 2.16 er gått. En del sekunder, men i det løpet her så er han faktisk fremdeles med, vil jeg si. Hva med Isak Leknes Frey da? Han har fått en bom, Ola. Ja, han har to bom, har han vel fått, har han ikke det? Jo. Treffer to, tredje, fjerde da, og en ny treff. Har to bom på venstre sida. Bommer igjen. Ja, da blir det tungt for Oslo og Akershus her. Det er Nord-Østerdal som leder med Petter Austberg Bjørn, 18 sekunder foran Hordaland og Jens Henrik Hegg. Vebjørn Sørum helt korrekt for Oppland som ligger på tredjeplass. Buskerud og Filip Fjell Andersen på fjerde. Så følger Oslo Akershus fjerde og tredje lag. Og så ble det altså to strafferunder på Isak Leknes Frey for Oslo Akershus. Da er de oppe i 8 runder. Ja. Og her har vi det trøblet her da. Det er en trøbbel. Han trodde han hadde en bom da, for han kom så sakte opp, og så kikker han inn, og så ser han plutselig at, ja. Det var alle fem blinken nede likevel. Ja, det var det. Jeg husker heldigvis å dra tilbake sluttstykket og få ut patronen igjen. Ja, for ellers så kan man blir man diska, eller får man straff? Du blir diska hvis du går med skudd i våpen. Ikke sant. Hadde rutinene inne her. Bjørn har passert for 28 sekunder siden. Han går raskt fremme i tet, hvor han øker til den nærmeste forfølgeren. Ut fra skyting så var det jo 18 sekunder. Nå er vi oppe i 36 på forrige, og så har vi ny passering nå. Ser jo at Hegge er betraktelig mer sliten enn det Bjørn var ut fra skyting i hvert fall. Og er tøftere enn å gå her på junior. Vebjørn Sørum da var 1.06 bak ut fra skyting, har tatt inn 6 sekunder her. KrF går fint tempo. Ja, altså, han synes han så litt pigger ut enn han har sett ut i det siste løpet jeg har sett den i verdenskuppen, ja. Oppland tatt inn 6 sekunder fra skyting. Så er Buskerud da med Filip Hjelle Andersen, en av storfavorittene som held veldig bra trøkk over her, synes jeg. Han synes jeg så bra ut. Spennende sånn på stående skjøtting her nå da, men det er klart det gjelder jo egentlig alle sammen. Her skal du holde litt av flaks, altså nesten for å unngå runden. Det må jeg se. Men ikke stå for lenge heller, for da går jo sekundene, da kan man like gjerne innimellom gå en runde. Ja da, akkurat det. Men selv om strafferunden tar 30 sekunder, kanskje ikke så mye på herrene her da, men det er utrolig bløtt i en strafferund. Det er alltid veldig, veldig vanskelig å vurdere om man skal gå for å satse på det, eller om man skal stå og jobbe. Men det gås veldig, veldig fort da, av Petter Austberg Bjørn i front. Det var bare Vebjørn Sørum som går fortere av dem vi har sett nå. Ja, du, det blåser mye på samme plass. Det kommer noen skikkelige vindkuler, og du, Petter Austberg Bjørn, han er sønnen din. Du lo godt av ham når han ble vist her på storskjermen, og den lille tabben han gjorde. Ja, jeg trodde han hadde en bom ekstra, så han måtte skulle lade en gang til, men han forstod det etter hvert. Da. Ja, hva som skjedde? Når han tittet opp, så, oi, der var det treffet, gitt. Ja, nei, jeg vet ikke hva som skjedde, men jeg spør han etterpå. Det går så fort her. Det er jo sånn minus og minus i pluss og noen greier. Kanskje man skal smøre med klister? Ja, faktisk. Her ser vi han også. Får han med seg publikum da. Hvordan er det å stå der ute, Ola? Er det bra med publikum i dag? De ser ikke vi. Ja, det er absolutt en god del publikum på tribunen her, og som er med flagg og heier på. Så det er bra. Nord-Østerdal leder foran Hordaland, Oppland 1, Buskerud 1. Sogn og Fjordane er nå 2.19 bak med botten, mens Oslo og Akershus, som vi også hadde som favoritt før start, de har enda ikke passert ute på 11,1 kilometer med til sammen.
8 runder, var det det vi kom til? Ja, det var det. Ligger 4-12 bak etter tredje skyting. 8 runder altså på de 3 første skytingene. Er det litt sånn, når det først begynner å gå dårlig med et lag, så kan det være en sånn smitteeffekt, for man prøver kanskje å ta igjen for mye? Ja, det veldig lett at den neste etappen begynner å prøve litt for hardt, og det jo det som kunsten å gjøre akkurat det som var planen, samme hvor langt foran eller bak du men det lett å tenke litt annerledes når du står midt i kampens hete. Han skal prøve igjen her nå da, Ola, å treffe disse 5 blinkene. Ja, det tøffe forhold. Det bare å si at det meget krevende skjøtteforhold på stående her nå også. Så derfor nå her, er det imponerende. Ja, han treffer sikkert nå da, men man klarer seg uten trafferunder. Det kanskje en prestasjon hvis han gjør det. Så han puster sikkert, slipper seg veldig godt ned i stilling, ser jeg. Han litt der akkurat nå. Nei, så kommer du inn alt. Ja, kutterast. Kjenner vindkule, venter litt, kanskje. Ja, jeg får bom venstre der. Ser den tar i kroppen vinden nå. Ja, tar jo veldig her vind akkurat nå, så det ja, så var det bedre litt bedre. Akkurat nå er det Søren går superrast, det er inne på andre plass her nå. Jeg synes han har løst dette så langt. Veldig bra, han har klart å skyde 2 skutt 2 ganger i litt mindre vind. Og så treffer han, ja da! Herlig, bare et ekstra skudd på Petter Østberg Bjørn, som gjør en kjempetappe for Nord-Østerdalen. Nå har vi både Oppland 1, Hordaland og også Buskerud 1 inne på standplass her. Sørum har gått en kjemperunde, er nå bare 54,6 sekunder bak. En kjempebom over. Litt der i forhold nå. Så var det skikkelig vindkul, det utrolig skiftende vindforhold her. Nå, Bjørn har litt kneskjelv også, jeg rester litt i bena her nå. Ja, han har gått fort. Kanskje han har gått litt for tøft nå da. Busker du ikke i gang her med Filip Fjell Andersen? Nei, ja, det veldig, veldig tøffe farer nå. En bom på Vebjørn Søre. Ja, han lader ekstra skatt. Blir det 5 runder her? Ja, da kan det fort bli det da. Treffer der da? Ja. Da er det litt rann å bære ferdel akkurat nå. Hordaland havner i runden også. Han får jo et kjempeforsprang her, Bjørn, for Nord-Østerdalen. Ja, så 3 runder på Vebjørn Sørum da. 4 runder, ja, de har 1 blink igjen, Hordaland. Ja. Hordaland ender da med 4 strafferunder. Buskerud og Filip Fjell Andersen treffer et par her nå. Ja, treffer igjen der, ja. 2 blinker, 3 ekstra skudd. Oslo Akershus 3, se på de. 3 blinker nede. Det er bra det. Filip Fjell Andersen er jo nærmere her. Ja da, fullt hus der på. Veldig bra på hjemmebane. Ja, og så rammer den rett ut av matta her. Ja, der taper han ytterligere sekunder. Fortsatt bare Nord-Østerdalen som har gått ut. Ja, Fjellmark får 1 runde der, det var bra. Sogne Fjordane sliter med botten. Ja, han har fått med 3 blinker da, men akkurat nå er det tøffe forhold her. Buskerud går ut 1.46,9 bak, men Nord-Østerdalen, de hadde en fantastisk ledelse altså på jentesiden, og det holdt ikke inn. Nei, det utrolig tøffe forhold her, altså det kan komme flere strafferunder utover. Jeg tror botten vevde over 3-4 blinker her nå, altså børspillplass går så enormt, altså han får da 2 strafferunder, og rammer også han ut av matta her. Det nok litt glint og vondt akkurat ut fra standplass nå. 2 lag som har gått ut, der går lag nummer 3 ut, som er Telemark og Vestfold med Ole Tafjord Surke. Og så kommer også Sørum for Buskerud, Oppland mener jeg, ut.
viser jo litt hvor imponerende det var det Petter Austberg Bjørn gjorde på skiveren der. Det var ikke noe lette forhold når han skrev ut heller. Nei, det var ikke det. Han gjorde det helt riktig. Han klarte å avvikle et par skratt på. Da var det litt roligere. Og så sto det ventet, og så gjorde han det samme gang til. Og, nei, det var bra gjort også. Snart tre minutter er gått. Fire lag har passert ut her etter fjerde skyting. Vi har en kjempeledelse på Nord-Østerdalen, men de har jo toppet laget sitt fra start da. Ja, absolutt, og det skal vel notere at det holder inn, kanskje, men vi får vente og se. De har i hvert fall levert bra på standplass, og leverer de to siste bra på standplass, så kan det fort helle det. Oslo Akershus 2 var det de som fylte der. Her er vi ute på, kan vi se, de har kommet så langt. Jeg tror vi var på 13,6, ja. Allerede passert oppe på det høyeste punktet, Petter Esbjørn Bjørn her, og det sier litt om avstandene som i feltet, men... Andreas Øyen Tøråsen driver hard på seg skien her. Hva sier du om forspranget du får? Ja, det er stort, men alt kan skje, så jeg må bare gå det her og prøve å treffe i vinden. Ja, for det er vanskelige forhold. Ja, veldig varierende og vanskelig, så må gjøre det beste ut av det. Ut og kose. Takk, takk. På standplass nå står storfavorittene Oslo og Akershus, men ingen enkel oppgave for Leknes Frei heller å prøve å rette opp. De er langt, langt bak og har 8 runder, og det blir nok noen flere også nå på stående. Så tror jeg vi bare må stryke det favorittlaget, selv om jeg tør vel nesten ikke å si sånn etter det vi har sett i dag. Nei, men nå har jeg følt å si nå. Ja, 4 treff nå på Isak Leknes Frei her da. Han klarer seg uten trofferunde. Ja, du står og ser på Isak som prøver å få ned blinken her, Stulla. Hva sier du? Ja, jeg ser det er vanskelig, så det er jo et tegn på at det kan snu fort da, for de som er i tet, og vi må aldri gi opp. Nå er vi kanskje 4-5 minutter bak, men vi så hvordan det ble avgjort her, så vi skal hugge til, jeg og Johannes, og prøve å ta over den ledelsen, selv om det er vanskelig utgangspunkt. Det er sterkt å fortsette å true. Ja, ja, det er stafett av stafett, det er ikke det en saying, så vi har trua. Vi skal i hvert fall ikke miste opp gassen nå, siste renn i sesongen, da skal vi virkelig stå helt ut. Du, da gleder jeg meg til å se Sturla gi gass ut i her. Ja, full gass. Georg Kristiansen, du er faren til Vetle Sjåsa Kristiansen, men du jublet for Philip Fjell Andersen nok, altså voldsomt inn på samme plass her da han skjøyte seg og var opp i rygg nesten på lederen. Ja, jeg skal jo egentlig ikke juble akkurat her, men det kom bare ut en glede for at han fikk ned siste blinkene på stå, og det gjorde at vi gikk Buskerud da, opp på andre. Du, det er jo en del vind, og Vetle har jo sagt at han vet hvor vinden kommer fra, og når kulene kommer. Når skal man kjenne etter vinden her? Hvordan skal man tolke den? Nei, altså, vinden kommer jo 99% sideveis her på Gjerlo, og 90% av det er vest. Og nå kan du jo selv se at det blåser jo ganske heftig fra vest. Så her må de... enten stille inn våpene med riktig antall knep, eller så må de legge våpen på vinden, som vi sier. At de nullstiller våpene, og så flytter de børsa på blinken. Med andre ord, stor fordel å være lokal. Ja, det er klart det. Du har en viss større kunnskap om vinden enn mange av de som er konkurrenter her. Det er ingen tvil om. Inn til veksling her ser vi de står og venter spent på å få gå sin tredje etappe. Det er Nord-Østerdal som leder da voldsomt til Buskerud med 1.47,7. Telemark og Vestfold, de ligger på tredjeplass, 2.20,9 bak. Oppland 1 er 2.30 bak. Og Sørum har ikke klart å ta noe inn på nå på denne siste runden. Han har gått et vanvittig løp, Petter Austberg Bjørn. Ja, det er veldig, veldig sterkt det han leverer her, og han klarer å holde stilen oppe her, selv om du ser at det er tungt å gå, at det er motstand i snøen, og ja, det er virkelig en tøff oppgave han har vært gjennom, og den beså han virkelig. Bruker nesten 25 minutter her, og da, siden det var 25 minutter i stad, vi nærmer oss 50 minutter. Det er en lang stafett vi er vitne til, og nå skal Petter Austberg Bjørn få gå over streken her og slå på Andreas Øyen Tøråsen, som skal
skal få sin livsoppgave her nå for Nord-Østerdalen og prøve å ta vare på dette forspranget. Og der han i gang. Han har satt sine to beste på de to første etappene Nord-Østerdalen, så det ikke bare den oppgaven de har foran seg nå. Nei, det ikke det, men klart, hvis de klarer å levere på standplass, så det jo absolutt en mulighet. Da. Men klart, de to beste og to mest erfarne har gjort unna sine etapper da. Andreas Øyen Tørråsen ble bare nummer 104 på sprinten med til sammen 4 strafferunder. Så er vi Filip Fjell Andersen da, på vei opp mot Sandum-området. Synes han helt trøkker bra her, og helt tydelig at han i ganske brukbar langrennsform, Filip. Og Hordaland som leder ved veksling til andre etappe. Er ute på 9. plass akkurat nå, så her skjer det fort. Jeg har tatt 4 minutter, nesten. Langt til oppløpet, og særlig med den snøen som nå. Jeg tror det er veldig, veldig tråde forhold. Filip Fjell Andersen gjør en god etappe for Buskeruds første lag. Etter bronsen på fellesstarten i går, så skal han inn her nå og veksle med Herman Dramdal Borge, som har 6. og 7. plass på disse to enkelt individuelle løpene vi har hatt. Så det er sterke menn, og til slutt av Vetle Sjåstad Kristiansen. Jeg vil si at de står frem som de største favorittene akkurat i blikket Buskerud. Er du enig, Ola? Ja, jeg er enig. Herman Dramdal Borge har jo levert veldig bra og er en solid skiskytter, så dette er jo det laget som på papiret skal være det klart sterkeste akkurat nå, da. Tok inn 2 sekunder på siste runden, eller fra siste punkt, Filip. Vi venter etter hvert da på Telemark og Vestfold, og kanskje Oppland. Telemark og Vestfold som er på vei inn da. Ja. Ole Taffer Surke som har junior- og verdensmestergull på stafett i år. Ja, og han har klart å holde Sørum bak seg. Det er sterkt det. Skal veksle her da. Telemark og Vestfold med Eivind Gasskjønn. Også en juniorløper. Ja, en solid talentfull juniorløper som har vært helt i toppen i Norgesgruppen da, i eldste juniorklasse. Og nå skal Alm ut og gå. Han sto som mann på andre etappe, men de har rokert om på laget, så Sørum veksler med Tobias Alm. Håvard Tosterud går siste etappen for Oppland, som absolutt, skal vi til og med si, de er med i gullkampen her. Ja, garantert. I hvert fall med i medaljekampen. Det er jo ingen tvil om. Jeg tror kan få en maksimal dag være med å kjempe om gull her også. Kommer Sogn og Fjordane gått seg bra opp her botten. Vi skal ikke avskrive de heller. Nå er det Simon Hjelmeset Kirkeid som skal ut og gå. Mann som var best av samtlig på sprinten her. Sogn og Fjordane akkurat har vekslet, så Nord-Østerdalen stått og koset seg lenge, Petter Bjørn, for en etappe. Det var ikke så gærlig, for slutt. Hva skjedde for standplass på skytingen her? Du, på første liggende så bomma jeg en, og så måtte jeg opp med et ekstra skudd. Og skøte meg den, og så den var nok så, ja, det var veldig om å gjøre, og det var treff i hvert fall, så den brukte veldig lang tid opp, så jeg drev å lade ekstra skudd der bakka, men når jeg var klart å skyte det neste, så var alle blinkene ned, så da var det bare å få ut det skuddet og hive seg på at. Ja, da sto far din, og han skrattet til det. Ja, det gjorde jeg jo. Men nå ligger dere ekstremt godt an da, Petter. Du fikk mye skryt fra Ola Lunde for skytingen din på denne etappen. Ja, nei, det er jo fryktelig ufordrende forhold her nå. Da. Det er jo, vinplan står jo rett ut, og det er flere knepsvinn, så det er ganske, du må, ja, det er ikke vanlig forhold nå. Men altså, liggende er greit, der kan du liksom skru og kommer deg som tåler greit gjennom, men det er verre på stående, for det tar så vanvittig kroppen da. Så det er utfordring. Jeg tenker du om det som skal skje mot sluten her? Nei, nå er vi er jo de to sterkeste korta på første og andre etapper da. Det var jo planen, så ja, vi hadde litt mannefall på det vanlige laget vårt, så det er to yngre gutter som går til slutt. Men hvis de bare heller huet litt kaldt, selv i våre sola her, så kan det bli greit dette. Så man bare, det handler om å treffe og ikke bruke alt for lang tid her, tror jeg. Du, Filip Fjell Andersen. Du gikk en bra etappe for Buskerud her. Held dere inn i kampen? Ja, måtte det da. Som jeg sa først her, det var bare å skru seg tilbake på nullstilling fra man bodde på Gjerlo og lukke øya og la det stå til, egentlig. Og tror jeg aldri har vært borte så tungt før. Fikk litt sånn
vonde flashbacks til femmila før påske, men utrolig jævlig viser seg fra neste sånn nedbørsmessig og sol, da. Og mye publikum, og nei, utrolig gøy. Hva skjedde ut fra samme plass? Nei, jeg hekta skia inn i matta under der, ble litt ivrig. Men så ble jeg litt kål, men lag litt show også, da. Ja, for meg publikum. Da har NRK en sånn fin mimo laget på mandag, ja, når mandag... Jeg har hatt en sånn tidligere fra Østersund, så da satser vi på at det kommer en ny igjen nå. Det satset på. Ja. Blåmandag-meme i morgen. Ute i løypa så har Buskerud og Herman Dramdal Borge tatt inn på en 10-12 sekunder på teten. Er nå 1.32 bak, var 1.45 bak, så passerer også Telemark og Vestfold. De var 2.08 bak, er også tatt inn de 10 sekunder. Og så kommer også Oppland med Tobias Alm her, så... Han, Andreas Øyen Tørråsen, han har en skikkelig jobb foran seg med å holde disse bak seg. Ja, det er klart han har det, men han får jo bare prøve, som sagt her av unge herr Bjørn, at det, hvis han treffer på standplass, så tror jeg han har en god mulighet til å holde Nordøsteren inne i kanskje en medaljekamp, da, men det kommer mange sterke lag her nå også. Så er vi i Sogn og Fjordane. Jeg kommer fort opp her. Jeg har tatt inn i hvert fall 15 sekunder på poteten her, kikker jeg det. Ja, nå 2.46 bak. Var 3.04, så han går kjemperaskt, men han skal treffe også, da, og stående er jo svakheten til Kirkeide, selv om han fikk det ganske bra på sprinten her. Ja, det er det han hadde. Han har jo 3%, 82-71 da, i Norgescupen i år, da. Ventes i spenning. Det er det siste løpet for sesongen. Jeg tror veldig mange er klare for en litt roligere periode. Hva gjør man i de periodene, Synøve? Nei, den prøver jo å koble av, da, og mange tar seg en tur til syden og prøver å legge beina høyt, og kanskje de går litt topptur og tenker på andre ting. Men nå skal det fokuseres på skyting her, Ola. Ja da, nærmer seg standplass her nå da, og vindforholdene er med slekt som vurde i hele dag. Vindplass står mer eller mindre rett ut her, det er vel 8-10 kneps vind akkurat nå. Andreas Øyen Tørråsen, Folldal IF og team Haugås hadde en bom på liggende på sprinten, 3 bom på stående. Men nå er det ekstra skudd også, men han har jo presset da, legger seg på skive 1 her på stafetten for menn. Han er i kraftig motvind på tur inn her. Vi ser da, han takler dette her. Krysser vi fingrene. Litt grann mindre vind akkurat nå. Nei, nå løfter det, drar det på at det. Det skifter jo hele tiden her litt grann da. Noen må forklare den lille leppa han hadde oppi... En lapp for å skjerme på sola, så han ikke ja. Får så mye sterkt lys på øyet. For sola står inn litt grått høyre da, så er jo det en fordel. Ha cirka halvannet minutt. Nå må han begynne. Ja, han begynner også. Jeg gikk på å kjøpe kommando her nå, tror vi. En gang til? Nei, det gikk ikke. Han får en hårfin bom venstre der. Og bom i kviten langt til høyre. Oi, oi, oi. Så her er det... Å, han treffer. Borge på vei inn til standplass der. Ja, 1.24 bak. En bom opp venstre der da, så det er ganske stor spredning på det han gjør her. Men nå er det muligheter for Buskerud på hjemmebane. Og så bom ned høyre. Nå er det en runde garantert. Buskerud straks inne da. Treffer det her. Ja, hvem går først ut her? Ja, en runde på Nordøstaren da. Ikke sikkert da, helt umulig. Synes han tar seg tid og han stresser ingenting i hvert fall. Ja, bra åpning på Drømda Borge her da. Han skyter kjempebra. Stopper opp litt. En grov bom høyre. Telemark og Vestfold Oppland inne. Ja, det er en bra jobbing. Ja, det går ut ganske likt da. Ja, treffer. Bra jobbet. Den var godt gjennomført. Og hvor er det andre laget? Er det i strafferunden? Går ut der? Dette blir veldig likt dette her ut fra den femte skytingen. Det er fortsatt Nordøsterdalen som leder, men hva med resten av feltet, Ola? Nå er de klare. Ja, de er klare her. Ja, det er Telemark. Det er godt gjennomført.
Svarte med en bom ned venstre hand da. Det flere lag inne her nå. Tobias Alm for Oppland 1. Følg med på han. Så ja. Fjordan interessante. Han tok oss sammen veldig heldig. Kantreff inn låg. Treffen i høyre på Alm. Og midt i. Kirkeide bommer. Ja, Alm skytter fullt her, han. Ja, da Oppland oppe på tredjeplass. Sogn og Fjordane og Kirkeide skytter fort, men har to blinker igjen. Telemark havner i runden. 51 sekunder bak er Alm for Oppland. Kirkeide da, treffer der. Og ja, kan han klare å unngå runden? Lander ekstra skutt, bruker litt tid på det. Viktig det skuddet her for å holde dem i seierskampen. Og bommer høyre. Det var synd. Da blir det en tur i runden for Sogn og Fjordane der. Var 2-16 bak inn til skyting, så kan det jo være nærmere ut her, men det er Nord-Østerdalen som fortsatt leder. De har to gull, men det er så lenge siden. Det gjorde at nesten ikke du husker det. Det var i 69 og 68. Ja, det er lenge siden det, ja. Og det skal vel litt til at det blir gull i dag, og for Buskerud hjemme favorittene, de er bare 3,6 sekunder bak, og sannsynligvis opp i tet allerede. Oppland 1 er på tredjeplass, 51,6 sekunder bak, og så har Telemark og Vestfold gått ut 1,35 5,9 bak, og så er det vel snart Sogn og Fjordane som skal passere. Har du hentet 1,45 da, Borge, på Tørråsen på den første runden med første skyting? Ja, så nå er det jo også veldig tøffe forhold for de som er inne her nå, da. Oslo Akershus 2, da, skytter jo veldig bra her. Ja, fullt hus, glimrende. Ja, Fredrik Fugtvold. Ja, det var bra gjennomført. Og så er det også fullt på lag 15 her da. Ja, Troms 2. Ja, det er bra gjennomført. Er det litt roligere nå? Nei, egentlig ikke, så det var en prestasjon av begge disse to. Petter Nystu for Troms 2. Og så er også, oi, nå måtte jeg på blåsen her kassa med her. Har det skjedd før, Ola? Ja, det har skjedd før, altså. I Hantmannsins, blant annet. Nå er det stille om lægereier inne. Ja, de har ikke gitt opp kampen om gullet, de. Med tre første på Sølla. Og ikke på andre. Kanskje ikke bra stille her, det er med å se. Det er under disse forholdene her. Fire treff på lægereier. Fem rett ned. Ja, rett levert av Sturle Holm Lægreid. Har det et lite halmstrå med tanke på å vinne dette her? I hvert fall kanskje å komme på pallen. Han gjør det han kan her, Sturle Holm Lægreid. Har du hentet nesten 2 minutter på tet da, på denne toppen her, Sturle? Det er Buskerud 1 nå som leder denne stafetten. De har tatt inn de sekundene de lå bak. 3,6 var det. Nå er de rett foran Nord-Østerdalen som er 0,8 bak. Ja, Johannes Dahle Skjedal og Vetle Sjåstad Kristiansen står og ser på. Hva tenker du om dette her nå? Dere har litt å hente. Vi har litt å hente, det er korrekt. Vetle er vel litt nærmere enn det jeg er, kanskje. Men hvis det er noe stafett er stafett, så er det i dag, altså. Det her kan det skje mye. Du får jo et fint utgangspunkt der. Ser du ute da, hvis det lykkes på stående? Ja, det ser veldig bra ut, og så vet jo det at... Ja, om vi går ut i tet eller er 3 minutter bak, det blir litt sånn bingo på stående i dag. Det er fryktelig varierende vind, og stort sett ganske ille, altså, så jeg tror ikke vi skal begynne den tøffe delen av oppvarmingen før de har skutt. Ja, jeg vet, den kroppen her er sliten, så her er det 90 kilo daukjøtt det er mulig å hente mye på i dag. Men vet du hva, det står støtt på standplass. Er det ligge på vind? Ja, det blir jo bare å ta den der påskemarsipanen godt ned i gropa på Skiven i dag, så blir det uberørt av vinden. Hva koser dere da? Det skal jeg gjøre. Det er ingen lag som har klart å holde seg unna strafferunden. På de tre første lagene her så er det 3 runder på Buskerud, 1 på Nord-Østerdal, 5 på Oppland så langt. Det ser tungt ut. Simon Hjelmeset Kirkeide da jobber på oppe i bakken her. Han var 1
49 bak ut fra skyting og tar jo ytterligere innpå her. Tar innpå, men ikke så mye som han gjorde på forrige runde, så han virker mye mer sliten nå på den runden her. Og enn så lenge så det Tobias Alm for Oppland som har gått best første delen av andre runden. Skal inn og skyte stående også, så det er jo om å gjøre å... Det blir jo ekstra ille hvis du både har vind og skjelven i beina, Ola. Ja, det er det, og det er veldig fort å få det på disse ekstremt tunge forholdene her nå. Altså, det er litt lurt å prøve å spare ut den kreften på andre runden de er ute på nå. Det kan i hvert fall gjøre det litt enklere å skyte stående. Ser du at Tørråsen klarer å holde ryggen til Borge her, og litt lettere reise i hvert fall når han får litt skjerming på vinden. Litt imponert over det da. Spennende om man da kan bli utsatt for litt kneskjelv da han presser såpass hardt. Vimplene, de står rett ut til venstre fortsatt. Det er ikke greie forhold de møter her på Geilo. Så er vi Tobias Alm her da, eller en fin stil ennå, ser ut som han går. Ganske kontrollert. For Oppland 1 var 41,3 sekunder bak. Ha cirka minuttet ned til Sogn og Fjordane som er på plassen bak. Ser det ikke mye kvile de får i utforkjøringen. De må opp med slavene og jobbe ganske tidlig her. Men de padler vel kanskje ikke inne på standplass her, Ola? Så ille er det vel ikke enda? Nei, ingen har sett forløpet, men det er ikke langt unna. Altså, det blir bløtere og tyngre forhold hele tiden. Og klart, når det ikke er fluor lenger på skien, så stopper jo det mye mer. For nå i dag hadde det vært kjempefordel å ha det på skien. Så ser vi Borge slippe opp Tørråsen her. Kan han vil ha ryggen inne på standplass. Ja, han ser at han tenkte å snakke på samme sin ved. Nå vil han krangle om hvem som skal inn på skive 1, ser du det? For det er jo kanskje litt lettere å stå på skive 2 da. Ja, de får prøve seg begge to her. Andreas Øyen Tørråsen og Tobias Alm. Og de har noen ringrever luskende bak. Nå sa jeg feil, jeg mente Borge. Ja, den er på tur inn her nå da, og akkurat nå bitte litt å være skjøteforhold her. Dette blir en spennende duell. Ramdal Borge er jo klart mye større da, kroppslig, men nå handler det om å klare høll i børsa og prøve å jakte disse blinkene. Ramdal Borge starter bra. Han skyter på de blinkene som han får i siktet. Det er jo rett og slett imponerende det som leveres her nå. Og bra forhold, ja, fullt ut! Oi, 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 6. og 7. plass på sprint og fellestart, og han drar rett ut her på Buskerud 1 på hjemmebane. Skal håpe noen på å gå feil her inn i strafferunden, han skal gi Vetle Sjåstad Kristiansen et flott utgangspunkt. Ja, det var en kjempeserie. Oi, to første var litt heldig med forholdet, og han dro til med en veldig kjapp serie Herman Dromdal Borge der, og leverte mesterlig. Nord-Østerdalen sliter, hva med Oppland? Og Alm, han må også ta opp igjen. Han har litt kneskjelv her, startet på nytt. Akkurat nå er litt... Nei, nå kom det vindkula. Jeg skulle se det var litt bedre forhold, men det er vel litt i det. Ja, Kirkeide snart inne også. Og her blir de stående. Ja, står lenge, lenge her. Ja, treffer Alm der da. Akkurat nå er det greit. Tre runder på Nord-Østerdalen. Da er nok de ute av pallkamp og alt. Ja, når han får for det, så er Kirkeide altså inne her nå på matta akkurat der. Ingen som har gått ut etter Borge. Det har gått 50 sekunder. Hårfin bom på arm til på høyre sida. Han har altså kneskjelv, så han rester veldig i beinet her nå. Prøver å ta seg sammen. Minst en runde blir det. Så kommer det tøff vind at det... Kirkeide. Ja, to treff på Kirkeide. To runder på Oppland. Ja, Kirkeide har begynt bra. Får ganske tøff vind her nå da. Ja, han treffer igjen. Mesterlig jobbe også, det må jeg si. Herlig. Ja, det er bra gjort. Fire treff på de fem første, det er kjempebra. 1.30 er gått siden Borge og Buskerud gikk ut. Han treffer nå, så er det veldig bra det han gjør. Ja,
Ja, så gjør han det. Han imponerer her på stående skytinga. Simon Hjelmeset Kirkeide og Sogn og Fjordane, de skal da være på andre plass i denne stafetten. 1.55,3 bak ledende Buskerud på hjemmebane. Det blir Tarjei Bø mot Vetle Sjåstad Kristiansen på siste etappen. Og Kirkeide tok inn ca. 20 sekunder på Borge på forrige runde, så får se hva han klarer å gjøre på en siste runde der. Sturlam Legreid også inne her da, for Oslo Akershus. Hørte en perfekt liggende serie da. Fire runder for Eivind Gasskjøn og Telemark og Vestfold, men utgår Alm og Tørråsen. Nå er det Oppland 1 som er 3 og Nord-Østerdal 4. Så får Legreid et veldig tøff inn her, da står det og jobber hardt. Dette førspurtet går ganske mye her. Og har også litt trøbbel med litt kneskjerm og klarer å finne roen. Ja, det er nesten umulig her nå, men er det noen som har truffet her, så det skal vi ha håp. Det blir flere runder på Oslo Akershus. Ja, ja, nå lugger det skikkelig, ser jeg i Børsal. Prøver og prøver, men tida går jo da. Og har fem bom på de fem første her da. Var det ikke det? Jo. Ja, da forlot vi standplass for ja. Nå. Vi er ute på med lederne her, Buskerud, opp til 21,1 kilometer. Sliten her, Borge. Han tar i det han har for å gi laget et best mulig utgangspunkt her. Treffer han Nord da? Nei, han treffer foreløpig ingenting, og det ble fem strafferunder på Sturlam Legreid. Da er vi oppe i 13 for Oslo Akershus, storfavorittene. Vetle Sjåstad Kristiansen driver og finner skien sin her. Du får en Tarjei Bø, jakta han et par, kanskje halvann til to minutter bak. Ja, det bør jo holde det, men det vet jo aldri her i dag da. Det må holde huet litt kaldt på skytebanen og vel, så det tror jeg, fordi her kommer det kraftig vind fra Vidda. Ja, vind fra Vidda og press fra heimepublikum. Ja, det er en annengradsligning som er vanskelig å løse det, så vi får se hvordan det går. Ja, han er spent, Vetle Sjåstad Kristiansen, før han skal ut og gå her på hjemmebane. Det er nok ingen som føler seg helt trygg før han skal ut og gå her i den forholdet. Det var en veldig imponerende stående serie av Fredrik Folkvold. Altså, han klarte seg uten strafferudda. Han skjøt om en samtid med Sturlam Legreid. Det må jeg virkelig berømme. Ja, det er imponerende. Ola, det er jo en stund siden Buskerud vant herrestafetten. Det var tilbake i 2011. Og vet du hvem som også var på laget i 2009 når de vant? Han går i dag. Åja, Vetle Sjåstad Kristiansen, stemmer det? Ja, han var 16 år gammel. Var ikke det på Lillehammer det da? Det stemmer det. Hvis jeg ikke husker alldeles feil, det husker jeg faktisk når du jeg får tenkt på om. Ja, så de har 8 seire. Kan tangere Oslo i dag, som har 9. Men Vetle Sjåstad Kristiansen vært med utrolig lenge da. Men Simon Hjelmeset Kirkeide har tatt inn 15 sekunder og opp til det siste til det punktet der. Ja, det blir en tøff kamp at det her er altså. Tarjei Bø, nå skal du jakte Vetle. Ja. Hvor langt er jeg bak? Jeg har ikke helt oversikt, men halvann til to minutter kanskje. Ok, ja. Ja, det skulle jo være vanskelig, men han hadde jo ett minutt på svensken i VM også, så jeg er jo bare en svensken, så det skal være mulig. 1.39 akkurat nå, Kirkeide går knallfort. Ah, spennende. Ja, men her er det jo bingo. Jeg kan dritte meg ut, og Vetle kan gjøre det samme. Og kanskje kommer en helt annen enn oss og tar oss begge to. Så vi får prøve vårt beste. Det blir spennende. I så fall så er det kanskje Oppland da, som ligger på tredjeplass. Alm ut og går nå, skal veksle med Håvard Tosterud. Så har vi Nord-Østerdalen på fjerdeplass, Emil Hage Streitlin. Men siden de topper laget fra start og har nå mistet ryggen til Oppland, så er vi redde for at medaljesjansen glapp for Nord-Østerdalen. Ja, og Tobias Alm for Oppdal, han går fort. Han har tatt inn 10 sekunder på tete opp til passeringspunktet. Ingenting er avgjort her, og vi lærte i stad at rundt 1.30, det er jo ingenting hvis det blåser ekstra mye på stå. Nei, vi så jo den med Sturlam Legreid. Kom altså inn her nå, og fikk da altså 5 strafferunder.
en så god skytter, en av, som har vært en av verdens beste stående skytter I denne sesongen. Treffprosent 89. Det handler om å klare å levere her og ha en god teknikk og taktikk for å skytte stående her. De har gått til å ta Oslo Akershus på 11. plass, 6-10 bak med sine 13 strafferunder. De blant de fleste I feltet, I hvert fall de som har gått ut. Men Agder og Rogaland har altså 12 strafferunder, ligger faktisk foran Oslo Akershus. Men nå skal vi inn til veksling, siste veksling på denne stafetten, og det Buskerhus Herman Dramdal Borge som skal veksle med Geilos egne Vetle Sjåstad Kristiansen, og så kommer sprintvinneren Simon Hjelmeset Kirkeide og skal veksle med Tarjei Bø, nummer 2 I verdenscupen denne sesongen, som har bestemt seg for å gå videre. Vært en flott etappe levert av Herman Dramdal Borge, tatt Buskerud på hjemmebane opp I tet her, og Vetle Sjåstad Kristiansen, han får klappe hvert øyeblikk, og kjempen fra Geilo, han I gang, han jo en super gankemann på sine beste dager. Det jo et drømmeutgangspunkt han har fått her på hjemmebane, men det nok ikke den drømmeforholdet han hadde håpet på. Han nok ikke I drømmeform heller. Nei, det riktig. Og så det jo klart, Vetle har jo visst vakheter å være I spist. Han visste jo det I under VM-stafetten var han sprakk på stående der. Forholdene bedre for en Tarjei Bø? Ja, han jo lettere Tarjei Bø, så det kan jo være litt bedre forhold. Og jeg tror Tarjei ganske god fysisk form, men så det takler I hvert fall den stålsettingen. Jeg tror begge gode nok på ligg her. Det rundt 1.30? Det var 1.39,8 ved sist passering, og Tarjei Bø han står og venter. Jeg jobber her, Simon Hjelmeset Kirkeide. Jeg jo en fyr med stor langrennskapasitet, og det tror jeg du får nytte av I dag I så forhold her. Har allerede fått med seg gull og kongepokal her fra Geilo, og vant sprinten. Og nå skal altså veksle med Tarjei Bø, men det blir nok over 1.30. Det ser da sånn ut. Og for Oppland så det Håvard Tosterud som venter. Det gått 1.20 straks her, og oppløpet langt. Det ble seikt på slutten også for Simon Hjelmeset Kirkeide. Var 1.39 da, så han går vel litt innpå likevel. Ja, men klarte ikke det 30-mål som jeg satte foran. Men klarer å ta noen sekunder også her på slutten, og det blir 1.34 til Sogn og Fjordane. Tarjei Bø har en jobb å gjøre nå, ikke minst på standplass. Vært med på et par gull Tarjei Bø på Sogn og Fjordane I både 2013 og 2019. Og faktisk så Tarjei Bø feilfri på å stå her, Ola. Ja, han har skutt veldig bra på NM her, men klart nå får han på noe helt andre forhold enn han hatt, men Hjelper det med selvtillit? Det hjelper alltid med selvtillit på stående. Hvis du ikke har selvtillit på stående skjøtting, så har du ingen sjans. Ja, jeg står bort på her med Herman Borge. Hvordan var det her, Herman? Det ble tungt. Det var I løpet av bare, ja. Jeg var spinnestiv med etter første kilometer. Men du hadde jo noe kolossale skyting I denne vinden her. Du bare gikk på. Ja, skuttet ganske mye før, så det bare å være offensiv og ta de lommene man får. Det må være godt. Ja, det var deilig. Det siste ekstraskuttet var ikke, det var ikke 100% sikker på at jeg traff på det, men det gikk inn. 1.34 det ned til Tarjei Bø, som Herman tog at på Vetle Sjåstad Kristiansen. Hva sier du om det? Jeg tror Vetle har jo, han var ganske klar på at han skal ha siste etappen, og han iskald. Men han jo tung sånn som meg, så han får en tøff etappe, ja. Ja, de har gått en del denne 2,5 kilometeren. Denne her, de her jentene har jo vært der mye. Det en ganske tøff løype. Ja, det tøff løype, og du får veldig lite hvile, og spesielt på de forholdene som her. Det er akkurat som det lugger litt I snøen, og det er rett og slett ikke god gli, og da må du jobbe rundt hele løypa. Nei, det kanskje de tøffeste forholdene jeg har sett noensinne. Vetle Sjåstad Kristiansen for Buskeruds første lag leder med 1.34,4 I veksling til Sogn og Fjordane. Oppland ligger på tredjeplass, 2.01,3 bak, og Nord-Østerdalen de veksla 2.35 bak. Det de fire som har passert vekslingsområdet. Her oppe på 23,4 kilometer så det kun Buskerud som har passert så langt, men Tarjei Bø kommer jaktene bak.
Det blir jakting på siste etappe her, Simon Kirkeide. Hva sier du? Ja, nei, det bra det. Vi la planen i går før løpet at Tarjei han sparte seg på siste runda i går, sånn at vi skal ha litt av Vesle ekstra å gå på i dag, så vi får satse på at det gjør susen. Gikk det på de etappene? Det var ganske bra, det. Ja, men jeg tror jeg kan hende det gikk litt vel hardt på fredag, for det var ikke så mye kreft igjen i dag, men nå er det noe ferie, så da var det noe greit å få slett seg ut en gang for alle i år også. Da fikk du brukt armstyrka som ligger i slektet. Ja, da mye hashing bak i genene her, så det kommer til sin rett nå på sånne dager som dette her. Jeg har hørt om at det er noen forfedre som har drivet mye kirkeklukk og slik i tillegg. Ja, nei, her er alt. Det er ingenting som mangler. Alt ligger til rette, så det er bare opp til meg nå, så da må jeg slutte å rote det til for meg selv, sånn som jeg gjorde i går, så blir det bra dette her. Ja, han rotet det ikke til på fredag da han ble norgesmester på sprint, Simon Hjelmeset Kirkeide, som har Oddbjørn Hjelmeset som onkel her. Får vi Tarjei Bø opp, og han har tatt ganske bra inn på Synnøve. Ja, nesten. Han lå 1.34 bak, så han har nesten tatt inn i 20 sekunder. Og jeg synes det var et helt annet driv på Tarjei opp den bakken enn det vi så på Vetle. Det ser liksom lettere ut. Ja, han er nok, rett og slett, har nok bedre kapasitet, og de padlebakkene, det passer bedre for Tarjei. Jeg tror han har fått litt bedre ski i disse her elitløperne, for de har jo bare fått to par ski som ble sendt til NM her fra Holmenkollen, så det har vært mye dårlig ski for de aller beste. Så ser vi jo Håvard Trosterhus, han tar jo inn på brukbart han også, og går veldig, går atskillig lettere enn det Vetle gjorde på det tidspunktet her. Altså han tar inn over 10 sekunder fra veksling, var 2.01,3 bak. Vetle kjenner jo disse løypene godt, men som du har vært inne på, Synnøve, det er ikke sikkert han har vært borte i disse tunge forholdene før. Nei, han kunne nok tenkt seg litt fastere forhold, og akkurat det terrenget her er egentlig perfekt for Vetle. Det er et sånn lett dobbeltlandsterreng hvor han kan bruke lengden og styrken sin, men han ser ikke pigg ut, altså. Han så tung ut i låra. Han så veldig tung ut, altså. Ser jo det ganske stor forskjell fra han og Tarjei der, som ser litt sånn rappere ut i stavtaket. Ja, med lik skyting så er jeg nesten ikke helt trygg på at Vetle holder, ja. Nei, det er jeg i grunn helt enig med, for dette så ikke bra ut for Vetle Sjøster Kristiansen. Johannes Dahle er inne og veksler, og hvor langt han er bak, har du det, Synnøve? Tredje vekslinga, er de 5.57 bak? 5.57, ja. Det er litt av et magedrag. Ja, men det er et spørsmål. Orker du kjøre noen magedrag nå når den er så langt bak da? Snart skyting her nå, Ola. Nest siste, den er liggende. Har det roet seg noe? Nei, det er akkurat samme vindforhold som har vært i grunn hele herrestafetten. Det kommer jo noe litt roligere i noen perioder, men det er tøffe forhold. Men denne vinden er akkurat lik da, som Vetle hadde på innskytting. Og han kjenner denne vinden. Han kjenner standplass. Har han en liten fordel der? Det er spørsmålet. Ja, det kan, bør han jo ha da, hvis han har trent så mye som han har trent her oppe i Norge, men... Og publikum har nå? Ja, nå er det spenning bak her. Det er noe Vetle fanklubb bak her. Buskerud 1 kommer inn her. Står om det 9. gullet i historien til Buskerud. Oslo har 9, de kan tangere det. Det er litt rann og mindre vind, var det akkurat de passerte meg her nå, men ja, fortsatt en 6-8 kneps vind, tipper jeg der nå. Tarjei er foreløpig ikke meldt inn, men er rundt kanskje 1.10 bak. Runde treff her da. Fortsette bra. Midt i. Kom litt i. Oi, oi, oi. Ja, flott serie. Ja, han gjør dette på hjemmebane. Får det til å se enkelt ut inne på standplass. Tyngre ser det ut i løypa, men han gjør i hvert fall sakene sine her, Vetle Sjøstad Kristiansen. Tarjei Bø kommer inn der. Han er 58,6 sekunder bak. Han har tatt inn nesten 20 sekunder til. Han har nesten tatt inn 40 sekunder på runden, så det var helt nødvendig for Vetle å få til den serien der. Nå er det klart større fart inn på standplass her, og får akkurat samme vindforhold som da Vetle hadde, som nå er på tur opp i bakken ut fra stadion. Og han så Vetle ut der, gjorde han ikke det, Ola? Jo da, han så det, så har han også sett at Vetle har skutt fullt hus og er på tur ut. Det er jo en av verdens aller beste ligningsskyttere vi skal ha her nå, så da takler han litt vind, ulike vindforhold. Men jeg begynner med en bom under. Han midt i. Og kantre føg. Treff venstre. Skytter rast da.
Ja da, henter seg inn med litt ekstra skudd. Ja, vi har fortsatt spenning her. Det var 58 sekunder inn. Det er litt mer ut her etter et ekstra skudd mer enn Vetle Sjåstad Kristiansen. Men kanskje kan han ta inn en 10-15 sekunder også på denne runden. Kan han, ja, kan han ta mer også? Ja, han tappte ikke mye på det ekstra skuddet. Det var rask lading og bra gjennomført. Ja, hvis han tar 20 sekunder opp til neste passering, da begynner det å se skummelt ut her. Over Tosterud da, for Oppland. Ja. God leverende i høyre første da, trøff der igjen. Midt i. Og bom under. Litt låg tendens på den serien, skal vi se. Skal de slippe Nordøsterdalen inn igjen da? Bak der er det store avstander. En kant ut der. Litt låg der. Ja. Lort treff. Kan hun gå runden her? Ja, klarer det. Ja, det er bra. Det er sterkt gjort. Det har gått snart 2 minutter siden Kristiansen gikk ut, og snart 1 minutt siden Tarjei Bø gikk ut. Hvordan går det med Nordøsterdalens Emil Hage Streitlin? Ja, han har 2 treff, 2 bom. Og et kanttreff låg der. Det er bra jobb på det. Så får han en bom ned i høyre. Og en bom høyre. Det er jo hårfin bom her da. Ja, synd. Ja, det var den siste i hvert fall. Ja, det ble en runde da. Skal kunne greit gå ut på fjerde plass her for det neste laget vi venter på. Det er Telemark og Vestfold. Mens oss venter på Telemark og Vestfold, kan vi høre med Sturla Holm Lægreid. 8 skott på stående skyting. Og 8 bom og 5 strafferunder. Hva skjedde? Nei, det er verste forholdet jeg har vært borte på stående skyting. Så vær en Beijing vinn til og med. Og jeg hadde ikke sjans på å treffe blink, rett og slett. Så nei, det var virkelig en dårlig opplevelse. Hvordan er det da å stå der i denne vind fra vidda, som Vetle Sjåstad Kristiansen sa? Nei, jeg prøver liksom å finne blinken, men det er som om du har liksom to likepola magneter. Det vil liksom ikke finne hverandre, så det var rett og slett bare å få ut i skuddet. Og jeg håpet på at noen skulle være litt innenfor kanten, kan du si, men alle var utenfor, og da ble det 5 runder dessverre. Ja, er det nesten sånn det er oforsvarlig? Nei, jeg skjønner ikke helt selv, men heldigvis er det den siste løpet av sesongen, så jeg skal ta en god pause nå, ikke tenke på noen strafferunder eller bomskudd på standplass, og komme utvilt til neste sesong. Det var ikke farlig å stå der? Nei, det var ikke helt våddeskudd, så jeg hadde kontroll, alt var på metallet. Det er bra. Ja. Ja, det er godt han kan tulle litt med det som skjedde i Schweiz før jul også, men her kommer Tarjei Bø. Det var 1-0-2 etter skytinga, og han har tatt kraftig innpå igjen. Er det 15 sekunder han går fortere? Han går faktisk 22! Det er et helt annet driv over det Tarjei gjør enn det Vetle gjør. Vetle ser ut å gå litt med håndbrekket på og litt i sitt... Ja, jeg tror han går i det tempo han klarer i dag. Og hva er det Tarjei Bø er, Ola? Han er en... Stafettspesialist er noe da, hvis det var det du ville vite. Men altså, nøkkelen for Vetle nå er at han får til den stående serien, og at Tarjei forsvinner litt eller annet mer. Altså, for hvis ikke, så tror jeg Tarjei henter dette her. Ja. Lik skyting, så tror jeg ikke det holder. Nei, det snakket vi om før start, og det ser veldig, veldig tungt ut for mannen som er godt kjent her på Gjerlo. Mor, kreativ leder for arrangementet. Og det er mange som er spente her nå. Kan det kanskje hjelpe litt at det skygger litt for å bli litt kaldere med tanke på glien i snøen da, eventuelt? For de her var jo sola tilbake igjen. Skal vi se også hvordan det går med Opplands Håvard Tosterud. Han gikk jo fort på første runden, var etter 7. skyting 2.06,4 bak. Junior da, på utviklingslandslaget, Håvard. Han også går fort, nesten 20 sekunder tar han inn på Vetle Sjåstad Kristiansen. Jeg ser det er et helt annet trøkk i det han går inn i hans enn det Vetle hadde. Jeg har hatt i samme partiet her. Og i motvind. Motvind rett imot her. Det er ikke lett å gå i en sånn parti hvor man skaper all fart selv. Var det Tarjei Bø vi så bak i bildet, eller var det en som er gått forbi med en runde? Hør jo. Nei, det er Tarjei Bø vi ser bak der. Ja, jeg synes det lignet på stilen. Motiverende, det er å se ryggen til Vetle foran seg. Ser at han går fortere. 1 minutt fra skyting.
Sivert Bakken da, som er lite landslagsutøver som følger med. Ja, nei, det tydelig at Vetle ikke i form i det hele tatt her, og ser det mye mer trøkk i gåinga til Tarja Bø. Stryningen leverer en ny kjemperunde, men det skal avgjøres muligens her nå inne på standplass. Hvis det blir runder for Bø, så skal det bli hardt å ta igjen en Vetle Sjåstad Kristiansen som skyter godt. Ja, men han må levere Vetle her nå, så det spent på hva han fortalte på den stålskjøttingen her nå. Og han så vel Tarja Bø der han nå? Det gjorde han helt sikkert. Da vet han at stryningen lurer like bak. Geilingen på vei inn til siste stående skyting på hjemmebane. Og dette er stillingen etter den sjuende. Det er 8 lag som har gått ut. Hvordan er forholdet, Ola, når det hele skal avgjøres? Ja, den er akkurat som burde hele dag. Det kommer fortsatt kraftig vind fra høyre. Men det er noen få sånn 3-4 sekunder hvor det er litt roligere. Da handler det om å klare å avvikle et par skøtt på den korte tida der da. Nå svinger den jo inn her. Ja, forbi skive 25 nå, skal opp på skive 1. Vetle Sjåstad Kristiansen for Buskerud, for Geilo, for hjemmefansen, for et norsk gull, eller et gull til Buskerud i Norges mesterskapet. Ja, spennende nå, og så er også Terje Bø straks inne på standplass. Han er 23,3 sekunder bak. Oi, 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 en strafferunde er han bak. Vet du, begynner bra. Kommer det tørt vindkule her da. Nå trøbler det veldig her nå da, ser vi. Og han går på, og han går på. Ja. Men dette kan bli mange runder. Ja, nå er det mulighet for Terje Bø her, absolutt. Sogn og Fjordane mot Buskerud. Nå er det bare vindforhold, mindre vind. Vetle Sjåstad Kristiansen mot Tarjei Bø. Tarjei begynner med låg treff. Vetle, 3 runder. 3 runder på Buskerud. Og bom, Tarjei låg. Midt i. Og midt i. Og bom under. Ja, men det kommer til å bli likt selv med 2 runder her. Og treffer der. Dette ligner på gull til Sogn og Fjordane. Ja da! Åh, han fyller her, Tarjei Bø, han kommer til å gå ut, og han har jo en eventyrlig fart i kroppen i dag. Dette var helt mesterlig levert av verdens nest beste skiskytter, og selv uten lillebror på laget, så går dette på gull til Sogn og Fjordane. Jeg kikker litt bort på Vetle i strafferunden og ser at her har jeg kontroll. Ja, dette var rett og slett rått av Tarjei Bø som skal være med på sitt 3. NM-gull på stafett på Sogn og Fjordane. Så er vel Håvard Tosterud på vei inn til stående da. Kan han nå ta Vetle? Har han 1 runde igjen nå, Vetle? Ja, han har vel 1 runde hatt her. Nå var jo Tarjei litt heldigere med forhold da. Nå er det litt tøffere forhold for Tosterud. Men Tosterud kan ta inn mange sekunder i løypa også. Og kontret inn. Midt i. Treff venstre. Midt i. Oi, oi, oi. Ja da! Sånn skal det gjøres! Og det gjør han for en mulig sølvmedalje. Dette var fantastisk levert av Håvard Tosterud fra Oppland. Han går ut på andreplass her. Vetle Sjåstad Kristiansen kommer bak, men det er jo klasseforskjell på farten her. Ja, det er ingen tvil om det. Det går jo så vidt framover for Vetle Sjåstad Kristiansen. Det var litt av en serie over junior Tosterud her, og det var... Den hadde jeg ikke sett komme. Han var litt sånn heldig med litt roligere forhold, men du skal libere også, og han klarer det. Henter seg mesterlinen på siste skøttet der, og nei, dette var en oppvisning. Sogn og Fjordane leder stafetten etter siste skyting med 54,6 sekunder på Oppland 1. Det må jo brekke av ski og det meste før Tarjei Bø taper dette for Sogn og Fjordane. Oppland ligger på sølvplass. Buskerud er bare 6 sekunder bak, men... Det er vel ikke mulig for Vetle å hente dette, men vi får håpe han berger bronsen her på hjemmebane. Ja, det bør han ha gode muligheter til, da. Det er vel ingen tvil om det. Det er vel ingen som er inne og skyter på, da. Det er ingen foreløpig som er inne her, i hvert fall. Men det var 3.25 ned til Nord-Østerdal på forrige plassering. Ja, det tror vi er trygt. Men ute i løypa så har vi Tarjei som snur seg litt bakover. Jeg går nok ikke for full gass opp her, Tarjei. Han skjønner at han har kontroll på det gullet her. Men en som går i full gass, det er Håvard Tosterud, som ikke har lyst til å få besøk av Vetle Sjåstad Kristiansen.
Nei, og det tror jeg helt ærlig han ikke gjør heller, for Vetle ser og har sett ganske kjørt ut i dag. Har du gledet seg til dette NM-et på hjemmebane, men har ikke klart å legge noe formtopp i hvert fall? Nei, han har nok ikke det, og det er klart en lang sesong, det sliter, og de går mange konkurranser, de elitutøverne, og ikke minst de reiser veldig, veldig mange døgn, så det er høy slitasje i løpet av en sesong, og det er ikke alltid en greie å holde trykket helt ut til NM. Sogn og Fjordane var langt bak fra start, men de har jobbet seg opp her da, etappe for etappe, og nå er de fremst i løypa med selveste Tarjei Bø. Ja, det er imponerende det de gjør her, og det var flott å stående serie. Jeg må virkelig se det. Det er imponerende under såpass tøffe vindforhold. Siste gangen opp denne bakken her for Håvard Tosterud for i år. Eller i hvert fall for den sesongen. Og det var 6 sekunder ned til Vetle, og det har blitt atskillig mye mer nå i den bakken her. Ja, jeg tror det er blitt 40 sekunder hjemme, vi får se. Ja, her står også krangler om hva de fulgte de egentlig går, eller hva de kretste de egentlig går for, men vi vil ikke være medlem til Sogn, det er bare fjoring i dette her. Ja, Sogn det er jo en helt annen plass enn Nordfjord, så det er jo bare Nordfjord på laget, så det burde jo egentlig hete Nordfjord. Mening? Ja, vi skal ikke assosiere oss med Sogningene. De spiller fotball, nei. Det gjør det. Nå går det mot gull her, hva er det til 20 om det? Nei, dette, det var overraskende, men utrolig gøy. Overraskende? Ja, det så jo mørkt ut på et tidspunkt der, men søren heller. Tarjei, han klarte ditt da. Ja, får jeg opphenting? Ja, nei, Erik Karlsen som sier stafett er stafett. Jeg tror det sjeldent har passet bedre enn i dag. Det er sikkert blitt sagt tidligere på sendingen, men jeg vil anta at det stemmer ganske bra. Det tror jeg. Ja, litt taket kvassere enn Tarjei Bøen eller Vetle Sjåstad Kristiansen i dag. Ja, han legger jo en god søknad for å få den siste etappen på World Cup-laget også. Så jeg synes det er tydelig nå at han bør få den. Det er 1.05 til Tosterud, og det er blitt nesten, det var ikke helt 40 sekunder, men det er over 30 sekunder ned til Vetle Sjåstad Kristiansen som tar seg sammen her for å sikre bronsen til Buskerud, men det spruter ikke i det hele tatt over det her. Nei, han er rett og slett sliten, Vetle. Tarjei Bø, han går flott i front i sin dobbeldans her. Lekende lett ser det ut, og det har vært en rå etappe. Det var rundt et 34 han startet bak Vetle Sjåstad Kristiansen. Alt det har han tatt inn, og Sogn og Fjordane. De har jobbet seg opp altså fra langt bak i feltet, og helt opp til toppen. Ja, imponerende av dette laget her da, må se det. Ja, men Tarjei Bø gjør en super etappe da. Han er jo liksom en av de virkelig store stafettløperne på internasjonalt nivå. Har jo vært med å vunne i, ja, er det nærmere 40 seire i World Cup-nivå i stafett. World Cup og VM. Sogn og Fjordane var 3.04 bak ved andre veksling. Det sier litt om den opphentningen de har holdt på med. Fikk jo drømmeforhold her, Tarjei har jo stor kapasitet og liker å måtte jobbe ordentlig. Og selv om det er tungt for alle, så tror jeg det er litt mindre tungt for Tarjei det før her. Ja, dette passet han som hånd i hanske. Tarjei Bø og de andre gutta, Magnus Scheiebakke, Johan Olav Smørdal Botten, Simon Hjelmeset Kirkeide. De tre får sine første gullmedaljer på stafett. Tarjei Bø har 2 fra før. Sogn og Fjordane har 4 fra før. Gull nummer 5 kommer i dag. Sølle, det skal gå til Oppland. Bronsen til Buskerud på hjemmebane. Håvard Tosterud har gjort en kjempeetappe og slår egentlig Norges ankermann på siste etappen her. Tarjei Bø, Markane IL, Sogn og Fjordane. Han har hatt en vanvittig sesong, 35-åringen. Og han kroner det hele med å gå inn som ankermann for Sogn og Fjordane til gull. De vant i 2013, i 14, i 17 og 19. Og de vinner i 2024 og blir hyllet av lagkameratene Bakke, Botten, Kirkeide. Det er bare å gratulere. Sogn og Fjordane er best i dag igjen. Yes! Ja, fantastisk avslutning av disse her, og det er det stort av en gjeng som da merker nå rundt der hvor utrolig mange skiskyttere de har klart å få opp. Og mange av de har jo sett opp til nettopp Tarjei Bø, vært med så lenge. Ja, men klart et forbild for de tre andre her, ingen tvil om det, og nei, han har hatt stigende form etter den, kan vi trygt si.
Ja, det har vært helt super. Tappte spurten i går om gullet på fellesstarten. Men han hadde vist tatt det litt rolig på den siste runden for å vinne gullet i dag på Sogn og Fjordane. Vet ikke helt om det stemmer, men 1 time og 38 minutter på den stafetten. Det jo helt ellevilt. Nå kommer Oppland inn og skal sikre sølle her. Flott etappe av Håvard Tosterud som har gått på lag med fellesstartvinner Harald Øygård, med Vebjørn Sørum, Tobias Alm. Og de tok sølle i 2022. De tar også sølle i 2024. Ja, flott siste etappe på en stafett som har svingt Oppland inn 1.05,9 bak Sogn og Fjordane. Bli med her. Shit, det var rått. Av lagkameratene som er imponert. Ja, det var en kjempeetappe, jeg må si det. Og så det er jo noe om at Oppland er på pallen igjen da, på en NM-stafett. Så særlig den stående serien var jo utrolig imponerende. Fem rett nede. Buskerhus og Geilos egen Vetle Sjåstad Kristiansen skal inn til bronse. Det ble sølv i fjor. De hadde 8 gull. Det ble ikke gull nummer 9 i dag. Vetle Rype Paulsen, Filip Fjell Andersen, Herman Dramdal Borge og Vetle Sjåstad Kristiansen. Men det var nå ikke Kristiansen som var den beste på det laget i dag. Men han får allikevel æren for å gå inn til bronse her. Etter en litt tung NM på hjemmebane så tror jeg han gleder seg til litt ferie. Men bronse blir det. Det blir medalje til Buskerud på hjemmebane. Og ankerspesialisten er over målstreken der, og så håper vi det mer futt i han når sesongen starter igjen til høsten. Ja, det klart dette var også en skuffende etappe av Vetle. Det han leverer nå, men er jo helt ute av fysisk form, ser vi, og da er det mye, mye vanskeligere å levere på stamplass sånn når kroppen fungerer så dårlig. Tok bare sjansen der på stående og lyktes ikke med den strategien. Så litt lekk ut som han gjorde på VM-stafetten. Akkurat samme der, og han ikke taklet deg og skjøt 5 raske skøtt også. Og det er litt av det samme han gjorde nå. Ja, her kommer gullvinneren fra Fjordane. Ja, nå har du skjønt det. Gratulerer, Tarjei. Tusen takk. Du greide å hente den inn, at du... Ja, det var det jeg sa. Men fikk litt ilt av han der. Det er kjedelig å stå i vinden sånn som han gjorde, men han skrev som han skrevet fort, så han tok vel sjansen. Samme gjorde jeg, så ja, det var litt deilig å slippe å ta i på siste runde. Hva tenkte du om du vekst i siste skytingen der da? Nei, jeg bestemte meg. Jeg så jo stafetten underveis, jeg skjønte at her hjelper ikke det å stå og vente på at vinden skal stoppe, for den stopper aldri. Så jeg tror alle hadde en taktikk om å skyte raskt. Og så, ja, det var ikke så masse svart i sikte, men du kastet han inn til riktig tid, så det var litt flaks og litt dyktighet. Lett blanding. Hva tror du er mest flaks eller mest dyktighet? Nei, jeg tror dyktigheten ligger i bånd, og så er det flaksen på toppen, så avgjør litt på slutten her. Men det var spennende stafett. Artig å ta NM-gull, Eil. Ja, det var stas. Jeg har ikke hatt min beste helg den hele gang, så det er fint å avslutte på den måten her. Det er litt rann slik at de to siste redda de to første her, Simon. Nei, det vet ikke jeg om jeg skal si. Men det gikk veien i alle fall. Det er det viktigste. Ja, 3 minutter startet du bak. Ja, jeg hadde trua. Du hadde? Ja, alltid. Jeg ga jo beskjed til Oppland om at jeg skulle komme og ta han, og det gjorde jeg. Så da... Og så var det voldsom roping ut når du sendte ut Tarjei der. Ja, nei, vi må fyre han opp litt. Hva var den sa? Nei, det var noen sånn her brøling, og nå fjor hest. Han bor jo litt opp i Strynedalen der, så han trivs best blant fjoringhestene. Så han vrinska godt, skøyt meg ut. Magnus Scheidebakke, hva betyr det for deg å ta NM-guld? Det var veldig stort å få gå med disse her guttene på lag, så veldig fornøyd med å komme på lag her nå. Når Tignes Bø ikke stilte, så... Kom igjen og erstatter han da. Jeg tror vel det at vi trenger vel ikke han for å vinne NM-gull, så... Det var lett ut da. Ja, du får spørre det andre. Hva synes du? Ja, han gjorde en kjempegod etappe. Det er vanskelig å bli sendt ut sånn der da, så... Ja, sa vi vel alle til hverandre at i dag blir det masse som bommer, mange strafferunder. Og det, vi begynte med strafferunder, og det gjorde alle andre, så... Det var bare å stå i det. Og så datt blinkene mot slutten, og da så det lett ut, men det var vanskelig. Vi kjempet hele veien. Gratulerer! Tusen takk. Ja, flott intervju med vinnerne. Her kommer de som ender på 4. plass i dag. Emil Hage Streitlin
går straks over målstreken her for Nord-Østerdal skiskyttekrets. Jørgen Solhaug Sætrik første etappe, Petter Østberg Bjørn andre, da ledet de jo hele stafetten. Andreas Øyen Tørrossen gikk tredje, og til slutt da Streitlien i mål til fjerdeplass, 5.33 bak. Og så kommer det etter hvert da lag litt sånn på løpende bånd. Det er vel Buskerud 2 vi har her i bildet. Og ikke langt bak så kommer det litt Oslo Akershus-lag, men hovedlaget Oslo Akershus og de regjerende mesterne ganger to, de endte på 15 strafferunder i dag. Ja, de gjorde det, altså. Det er jo rett og slett alt for dårlig, for så vanskelig forhold var det ikke i dag. Buskerud 2 inn her med Sondre Slettemark. Han vant vel fellestarten i sin klasse i går. Det var startet. Ja, det gjorde han med en glimrende siste stående serie. Han leverte der og vant den klasse 2022. Oslo Akershus 2 slår Oslo Akershus 1. Det er sikkert et mål for dagen. Og går inn her til sjette plass med Sindre Fjellheim i Jore. Meget sterk talent. Og inn til sjunde plass så får vi Troms 1. 6.34 bak. Sivert Silsand Gerhardsen gikk ankeretappe der. Alexander Ros var også med på laget. En skikkelig NM-veteran, og så er det vel Dale Skjevdal som kommer her, er det ikke det da, for Oslo ja, Akershus? Det er vel det, ja, og han har vel ikke akkurat slitt ut seg i dag, tror jeg. Nei, det var et litt håpløst utgangspunkt. Tilsammen ble det da 15 strafferunder. Og så tar han en skikkelig oppvisning her. Fikk ut litt energi på slutten her da. 7.06,3 bak i mål. Ja, litt slik som han kan gjøre i spurt da. Han visste frem det. Ja, voldsom oppvisning på slutten da, Johannes. Det var ganske rått det der. Det er det beste jeg har gjort hele her, tror jeg. Så sier du til slutt da? Nei, nå... God ferie. Nå er det over. God ferie. Vi ses neste år. Og så takk oss med oss Buskerud som står her og venter. Og da lurer jeg jo på Vetle Sjåstad Kristiansen. Hva antar du det akkurat nå? Nei, det var skikkelig sørpe ute der i kropp og sinn. Jeg prøvde liksom å gå ut med friskt mot, og jeg tror jeg hadde gått fortere på felleski i dag. Jeg bare springer rundt. Og jeg kjente jo det at det var ikke mye fres ute der i dag, så jeg måtte bare gå for det på stå. Skulle jo ha noen sjans for det. Hadde jeg begynt å bruke tid der, så hadde det gått mye sekund, så jeg synes jeg hadde litt uflaks, så jeg følte det var et par relativt gode skudd der som gikk ut, men jeg vet ikke, jeg tror jeg hadde blitt tatt med et minutt på den siste runden, så det var kanskje best at det skjedde på den måten der. Hvordan var det å stå på siste skytingen der, da vi bare, nei, nå bomma jeg, nå uffa meg. Nei, det gikk for så vidt fint. Det, man går jo på med positiv innstilling for hvert skudd, og jeg følte jeg gjorde en riktig vurdering med å bare gå på, og jeg mente at det var større enn 50% sjanse for å treffe på hvert skudd der, og det var ikke så ille forhold, så det gikk ut i dag, så jæskla dumt at vi ikke holdt unna, men jeg kunne fort blitt nummer 10 der også hvis det hadde bare vært 1 kilometer lenger. Filip Fjell Andersen, du gikk andre etapper for Buskerud. Er du enig i vurderingen til Vetler? Ja, jeg er jo for så vidt. Han så fryktelig tung ut her. Jeg fikk en melding fra en som satt og så på og lurte på Vetler. Han hadde gått opp, lagt på seg 10 kilo ut her. Så han gjorde det eneste rette. Så han kunne fått ned et par blinker til. Men vi er på palen heldigvis, og på en stafett som i dag så er det i bingo. Ja, Herman her som gjør en enorm etapp og det tar vel 3-4 minutter på resten av laget, så det er vel han som redder oss i dag. Ja, du gikk en fantastisk etappe, Herman. Hvordan er det da når du står her, du har gått en kjempeetappe, og så går Vetle på her med frisk mot, og så ender det på treia da? Ja, nei, jeg har gjort noen dårlige stafetter også, så det går opp og ned det. Men i dag fikk jeg ut mitt beste, og da må jeg være fornøyd uansett, så... Jeg er veldig fornøyd med helgen, og det var i hvert fall plass til på såret at det ble en medalje. Vetle Rype Paulsen i heimkretsen, gamle fylkesgrenser, så blir det bronsa. Hva sier du? Nei, vi må ta medalje i dag. Må det på den bingo-stafetten som var i dag. Det er ikke så mye annet å si. Da var NM på Geilo over for de aller fleste, Vetle Sjåstad Kristiansen. Hvordan hadde det vært? Det står fortsatt noen skyter her. Altså. Ja, jeg spør om straffen min blir å rigge ned hele anlegget på egenhånd her i kveld. Så det blir et par uker på Geilo for meg nå. Ja,
da, han tar det godt mot her. Vetle Sjåstad Kristiansen I det lag nummer 12 kommer inn her. Buskeruds tredje lag. Sendingen sponses av Fiken, regnskap og faktura for små bedrifter. Ris bilglass, skifte og reparasjon av bilglass. Lån til bedrifter fra Aprila Bank. Og hus- og hytteleverandøren Blinkhus. Håvard Tosterud, for ei etappe. Ja, det var gøy. Det ordentlig rått. Og da endte det med sylv. Hvordan smaker det for Tosterud I dag? Nei, det smaker veldig bra. Det har vært litt stang ut I det siste, så det sølv her, det smaker ordentlig godt. Og at ståendeskytingen har satt endelig, det har den ikke gjort så mye. Så det, ja, veldig gøy. Ta oss gjennom ståendeskytingen I dag. Jeg fikk beskjed om at det var 1,40 ned da, til fjerdeplassen, så da tenkte jeg, nå bare går jeg på, og så fikk jeg kant inn på første skuddet, og da var det bare skjøret på videre, og så satt det jagger. Så det var gøy. Gratulerer med NM-sylv. Tusen takk. Hvordan opplevde du det da Tosterud bare gikk på her? Nei, det var jo helt sinnssykt. Rett og slett kjempeimponerende at den bare går på en I vinden her. Det vel knapt nok den eneste som har skutt fullt hus på stående I hele dag. Så skikkelig imponert. Hva sier du av Vebjørn Sørum? Nei, det var en oppvisning av Håvard der. Han meldte I målområdet at han verdens beste på siste etappe. Så etter å Knut Sjåstad der, så VM neste år, så det nok han som på den. Ja, jeg kan bare gjøre slik nå, trenger jeg. Ja, han sa han skulle melde litt der, så det... Ja, det fint det. Hva sa du til Vetle? Nei, jeg sa ingenting til Vetle, men det godt det, at det meldes litt. Ja, bra. Ja, du melder du vel? Nei, det ydmyk kar fra Toten, så det ja. Det du ikke kjent for på Toten da, Mata. Ja, vi rolig vi. Så sånn det. Ja. Så står det en Karu på kanten her da, som har haft et kjempe-NM rett og slett. Harald, gull I går, sylv I dag. Ja, det har gått over all forventning. Artig å være på laget med gutta her, men prøvde liksom å sette oss eldste gutta på to første etappen, så kanskje de hadde litt mer erfaring og slikt, men så kommer så unge guttene på siste og bare mæler inn, da. Det helt rått. Jeg sto på EQ-timing på siste etappen her, vet du. Og skulle følge med om Håvard kom ut fra skyting. Og så så jeg opp, og der kom en jagger, så da måtte jeg bare kaste meg ut og inn I løypa og heias. Lå han jo framfor Vetle, og så det var skikkelig kult. Så må det være godt å komme over fra Valdres inn I Hallingdalen, og bare knuse ned det så der Buskerud-gutta. Jo, vi har jo meg som markedlig territorium her nå, så det litt artig det, så... Håvard, sier han, verdens beste på siste etappen, så nå foreslått neste gang så bare vi hysje litt. Du hysjet I år og markerte territoriet I dag. Ja, det var veldig moro å avslutte sesongen med gutta, det var skikkelig bra. Du skrattet du, Eivind. Ja, det morsomt. Det en kul gjeng, og I Oppland så står stafetten høyt, og pappa grein etter siste etappe, så ja, det her betyr mye. Ja, såpass, ja. Ja, han en følsom kar, og... Stafetten høydepunkt I løpet av året så på NM. Og så det var gøy å se, og gøy å se at folk blir så glad. Og nå sesongen over. Hva plan da? Restituere kroppen, hvile, ha det gøy. Og så det fotballkamp mot blant annet han der, U23-gutta, mot Rekrut nå på torsdag. Så det blir fryktelig spennende og en hard duell. Hvor skal det skje I helg? Vil vi gå ut med det da, Tosterud? Ja, det blir på Stampersletta da. Torsdag klokka 2. Da det rekrut mot U23. Det det, så jeg bare møter opp. Det blir knallhart, det. Det blir knallhart og sikkert noen skader, så vi har med reserver. Helt til slutt, hvem vinner den kampen da? Det U23. Klink. Han meldte litt allikevel der, den sindige karen fra Toten, 19-åringen. Og Ola, ja, det liksom siste løpet for I år unnagjort. Det fortsatt lag som ute og går her og sånn, men... Hvis vi skal oppsummere NM først, da skal vi begynne med det. Ja, det kan vi jo godt gjøre, og det jo liksom ja, på som litt sånn skiftende resultater, men veldig moro med disse teamseierne da, ikke sant? Vi så jo Harald Øygaard her da, som vant I går, og så Simon Hjelmseth Tirkeide som vant sprinten. Det synes jeg litt moro at vi har team som da klarer å levere på den nivå. Og det har vært veldig spennende løp da. Det har skiftet voldsomt her, og den damme
stafetten trodde vi avgjort, og jeg tabbet ut med noen gang at det var avgjort tidlig, men nei, det har jo vært et veldig spennende, bra NM, viser en stor bredde i norsk skiskytting. Ola, du tabler aldri ut, og skiskytting, det best med Ola Lunde. Sesongen generelt av World Cup og alt, det har jo vært helt vanvittig. Ja, på herresiden det jo helt enormt, altså både på World Cup, VM-nivå, på også på også på IBU Cup da, hvor de helt suverene herrelaget, og ja, hvis vi skal ta fram en negativ ting, var vi ikke klart å vinne VM-gullet på stafett på herrer da, men også på damesiden, det var for meg nesten sjokkerende hva de leverte i starten av sesongen og utover i januar, og Tandrevold med andreplass i World Cup totalt, så det har vært en meget god sesong. Det har vært en god sesong for de norske skiskytterne, og det har vært tre strålende dager her på Geilo som avsluttes med en herrestafett som det lufta svidd. Hva skal si om dette her som oss fikk her i dag, Synnøve? Nei, for en stafett, det tror jeg aldri har sett makene. Det var så tøffe forhold, både på standplass og ute i sporet, og det brukte ikke 5 minutter per etappe, og i verdenscupen, eller vanligvis bruker jeg sånn 18-19 minutter, og det sier jo litt om hvor tøft det var, så jeg synes begge stafettene i dag var kjempeartige å se på, og spenning helt til slutt, og ja, glad jeg har lagt opp akkurat den her stafetten. Men Vetle Sjåstad Kristiansen da, heimefavoritt, går ut i tet, og så enda han med å ta bronse fordi det blir så mye bom på siste stående. En tæder med et smil her, men det må svi litt rann her. Ja, jeg tror ikke det var den formen Vetle hadde lyst til å gå ut i på en siste etappe på hjemmebane med. Og du så det jo litt før start, og han fikk plutselig litt sånn smånervøs der, og det er ikke ofte Vetle viser den siden av seg selv, men jeg tror nok han har litt rett at Tarja hadde nok litt overtaket der på siste stående, uansett hva han hadde gjort. Så nei, Vetle får ta seg en god ferie nå, og så begynne å se frem mot neste år, tror jeg. Og imponerende til Oppland der, som er jo melder litt grann at Tosterud kanskje skal inn på en stafettetappe, en som gikk Oppland inn til Sylv. Ja, absolutt. Og det er kanskje noe av det jeg er mest imponert over, den stående serien hans med fullt hus. Han har 70% på stående til vanlig, og så her er feltet her, hvor Stulla Holm Lægreid får 5 strafferunder på stående, så fyller han 5 rett ned, og det er imponerende, og må være en veldig motivasjon til neste år. Og så var det Sogn og Fjordane da, som er Fjordane, som de helst ville kalle seg, som snakket om er gullet, for Magnus Scheide Bakke, som kommer inn for Johannes Tignes Bø, og når han ikke kommer er her i dag. Ta med seg NM-gull med et av laget der, det må være stort. Ja, det tror jeg er veldig, veldig stort, og det er jo en gjeng som du ser som har kjørt litt i behold og liker å slå seg selv på brystet, så de har nok den kjørt litt fram inn mot neste sesong. Nei, det er artig å se at de er ute her og koser seg, og at de bedre kan dra de yngre opp på et høyere nivå, da. Så nei, fortjent seier. Ja, Sogn og Fjordane, de tok gullet ut av Johannes Tignes Bø, men denne sesongen så er det jo han som har vært verdens beste skiskytter, og han, hvis du skal tenke fremover da, så er det nok Johannes Tignes Bø neste år som kommer til enda og blir kolossal inn mot neste sesong i lag med resten av det norske landslaget, men for en sesong Johannes Tignes Bø har haft det da. Det holdt med det første skuddet, da er det i boks. Verdenscupseier, sammenlagt nummer 5 er i boks. Ja, den smaker veldig godt. Det er tung bør å kjempe om den gule trøya. Johannes Tignes Bø, han går mot et gull nå. Feirer feiringen fra i fjor. Om ikke i perfekt serie. Det er helt utrolig hvordan han klarer det gang på gang på gang. Kant inn! Og mesterskapets konge gjør det igjen. Tar sitt VM-gull nummer 20. Kopierer Bjørndalen. Ja, det er mentalt spill, og kommer seirene ut, det er en fantastisk følelse. Det er bare å glede seg til neste sesong i skiskyting, også at ende med skiskyting på NRK. Da vet du, håper å se det der. Takk for nå, takk for NM, oss sjåast.